Want to speak real Norwegian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at NorwegianClass101.com. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Norwegian listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En kvinne spør en ekspeditør noe på en bokhandel. Hvilken bok har kvinnen lyst til å se? Unnskyld, jeg vil gjerne se på ei bok på denne hylla. Hvilken bok vil du ha? Den om biler. Et øyeblikk. Denne? Ja, det er den. Vær så god. Hvilken bok har kvinnen lyst til å se? En kvinne spør en ekspeditør noe på en bokhandel. Hvilken bok har kvinnen lyst til å se? Unnskyld, jeg vil gjerne se på ei bok på denne hylla. Hvilken bok vil du ha? Den om biler. Et øyeblikk. Denne? Ja, det er den. Vær så god. En mann og en kvinne ser på en meny på en restaurant. Hva skal mannen bestille? Hva skal du bestille? Pizzaen ser deilig ut. Jeg tror jeg tar den. Jeg hadde pizza i går, så... Ok, da. Hva med hamburgeren? Høres bra ut. Jeg tar den. Hva skal mannen bestille? En mann og en kvinne ser på en meny på en restaurant. Hva skal mannen bestille? Hva skal du bestille? Pizzaen ser deilig ut. Jeg tror jeg tar den. Jeg hadde pizza i går, så... Ok, da. Hva med hamburgeren? Høres bra ut. Jeg tar den. En mann ringer legekontoret. Når må han være på legekontoret? Hei. Hvordan kan jeg hjelpe deg? Når stenger dere i dag? Vi stenger klokka 6, men vennligst kom før 5:30. Ok, takk skal du ha. Når må han være på legekontoret? En mann ringer legekontoret. Når må han være på legekontoret? Hei, hvordan kan jeg hjelpe deg? Når stenger dere i dag? Vi stenger klokka 6, men vennligst kom før 5:30. Ok, takk skal du ha. En gutt leser fra dagboka si. Hva var den første tingen gutten gjorde i dag? Været var bra i dag. Jeg svømte i svømmehallen om ettermiddagen, og jeg gikk på kino om kvelden. Jeg studerte hele morgenen også. I dag var ikke så verst. Hva var den første tingen gutten gjorde i dag? En gutt leser fra dagboka si. Hva var den første tingen gutten gjorde i dag? Været var bra i dag. Jeg svømte i svømmehallen om ettermiddagen. Og jeg gikk på kino om kvelden. Jeg studerte hele morgenen også. I dag var ikke så verst. En kvinne og en mann ser på et bilde. Hvilket bilde ser de på? Dette er et bilde av fotballaget sønnen din er på, ikke sant? Hvem er sønnen din? Han her. Å, han er den høyeste. Jepp, han er til og med høyere enn meg.
Hvilket bilde ser de på? En kvinne og en mann ser på et bilde. Hvilket bilde ser de på? Dette er et bilde av fotballaget sønnen din er på, ikke sant? Hvem er sønnen din? Han her. Å, han er den høyeste. Jepp, han er til og med høyere enn meg. You are at a train station where you're attempting to buy an express ticket from a ticket machine. Which option should you choose to buy an express ticket? Which option should you choose to buy an express ticket? The option on the bottom left is for an express train. Hurtigtog. You are at a train station where you've just bought an express ticket. Which train car, row, and seat number are you in? Which train car, row, and seat number are you in? The ticket says that you're in train car number 1 in the 8th row in seat C. Vogn 1, rad 8, sete C. You are at a train station where you're reading the train schedule for an express ticket that you've just bought. On which days are there no express trains running? On which days are there no express trains running? There are no express trains running on public holidays and the third Sunday of every month. Helligdager, tredje søndag hver måned. En mann og en kvinne snakker. Når kommer de til å se en film? Skal vi gå og se en film neste lørdag? Ja, det vil jeg gjerne, men jeg jobber på morgen. Når er du ferdig på jobben? Jeg er ferdig klokka 2. Så skal vi møtes på kaféen klokka 3 og se en film klokka 4? Ok. Når kommer de til å se en film? En mann og en kvinne snakker. Når kommer de til å se en film? Skal vi gå og se en film neste lørdag? Ja, det vil jeg gjerne, men jeg jobber på morgen. Når er du ferdig på jobben? Jeg er ferdig klokka 2. Så skal vi møtes på kaféen klokka 3 og se en film klokka 4? Ok. En mann snakker med en butikkansatt. Hvilken skjorte kommer han til å kjøpe? Hvilken skjorte synes du er best? Den hvite eller den blå? Vel, jeg synes den blå er bra. Den passer bra med den grå jakka di. Synes du det?
Men den passer ikke så bra med det røde slipset mitt. Gjør den vel? Vel. Ja, jeg enig. Ok, så jeg tar den hvite i stedet for den blå. Hvilken skjorte kommer han til å kjøpe? En mann snakker med en butikkansatt. Hvilken skjorte kommer han til å kjøpe? Hvilken skjorte synes du best? Den hvite eller den blå? Vel, jeg synes den blå bra. Den passer bra med den grå jakka di. Synes du det? Men den passer ikke så bra med det røde slipset mitt. Gjør den vel? Vel, ja, jeg enig. Ok. Så jeg tar den hvite i stedet for den blå. En mann i en hamburgerbutikk. Hvilket sett kommer han til å bestille? Unnskyld meg, kan jeg få det spesielle burgersettet? Ja, vennligst velg mellom pommes frites eller salat. Salat, takk. Ok, vennligst velg drikke. Cola, takk. Hvilket sett kommer han til å bestille? En mann i en hamburgerbutikk. Hvilket sett kommer han til å bestille? Unnskyld meg, kan jeg få det spesielle burgersettet? Ja, vennligst velg mellom pommes frites eller salat. Salat, takk. Ok, vennligst velg drikke. Cola, takk. En lærer lager en kake. Hva puttet læreren i den? I dag skal vi lage en kake. Først bland smør og sukker. Deretter tilsett to egg og bland dem godt. Tilsett mel og bland det lett. Sett den inn i ovnen og stek i 50 minutter. Det det. Hva puttet læreren i den? En lærer lager en kake. Hva puttet læreren i den? I dag skal vi lage en kake. Først bland smør og sukker. Deretter tilsett to egg og bland dem godt. Tilsett mel og bland det lett. Sett den inn i ovnen og stek i 50 minutter. Det det. En mann og en kvinne snakker. Hva skal de gjøre først? Hva vil du gjøre i dag? Jeg vil gå og se en film. Ok, jeg vil se en baseballkamp på TV. Jeg vil også shoppe. Baseballkampen starter klokka ett. Ok, så la oss se filmen først, og så kan du se baseballkampen. All right, så drar vi og shopper på kvelden. Hva skal de gjøre først? En mann og en kvinne snakker. Hva skal de gjøre først? Hva vil du gjøre i dag? Jeg vil gå og se en film. Ok, jeg vil se en baseballkamp på TV. Jeg vil også shoppe. Baseballkampen starter klokka ett. Ok, så la oss se filmen først, og så kan du se baseballkampen. All right, så drar vi og shopper på kvelden. You are on a platform at a train station where you're waiting for your train. Suddenly, a message appears on the display. What does the message on the display mean? What does the message on the display mean?
The display reads, passing train. Passerende tog. You are at a train station where you're looking for the best exit to catch a taxi. Which exit should you take to get to the taxi rank? Which exit should you take to get to the taxi rank? You should take the east exit in order to get to the taxi rank. Utgang mot øst. En lærer og en elev snakker. Når skal studenten gå til lærerens kontor? Jeg forsto egentlig ikke alt I klassen I dag. Klart. Har du noen spørsmål? Ja, jeg har ganske mange. Har du tid nå? Jeg litt opptatt nå. Vennligst kom til kontoret mitt I ettermiddag. Jeg der fra klokka 1 til 4. Ok. Jeg kommer klokka 2. Når skal studenten gå til lærerens kontor? En lærer og en elev snakker. Når skal studenten gå til lærerens kontor? Jeg forsto egentlig ikke alt I klassen I dag. Klart. Har du noen spørsmål? Ja, jeg har ganske mange. Har du tid nå? Jeg litt opptatt nå. Vennligst kom til kontoret mitt I ettermiddag. Jeg der fra klokka 1 til 4. Ok. Jeg kommer klokka 2. En kvinne spiser lunsj på en restaurant. Hva kommer hun til å bestille? Vil du ha kaffe eller dessert etter måltidet? Hva slags desserter har dere? Vi har pudding og eplepai. Jeg tror jeg bare tar en kaffe, vær så snill. Vil du ha sukker og melk? Vennligst bare ta med melk. Hva kommer hun til å bestille? En kvinne spiser lunsj på en restaurant. Hva kommer hun til å bestille? Vil du ha kaffe eller dessert etter måltidet? Hva slags desserter har dere? Vi har pudding og eplepai. Jeg tror jeg bare tar en kaffe, vær så snill. Vil du ha sukker og melk? Vennligst bare ta med melk. En kvinne venter på en mann. Hvor vil kvinnen vente? Hei. Jeg beklager, men jeg der om 30 minutter. Ok. Jeg venter på deg på kaféen. En kafé? Hvor den? Den ved siden av bokhandelen. Det et bakkeri tvers over fra den. Ok. Hvor vil kvinnen vente? En kvinne venter på en mann. Hvor vil kvinnen vente? Hei. Jeg beklager, men jeg der om 30 minutter. Ok. Jeg venter på deg på kaféen. En kafé? Hvor den? Den ved siden av bokhandelen. Det et bakkeri tvers over fra den. Ok. En mann og en kvinne snakker. Hva kommer kvinnen til å gjøre I løpet av sommerferien? Har du allerede planlagt sommerferien din? Ikke enda. Jeg tror jeg vil dra til havet eller fjellet. Jeg skal dra til havet med vennene mine. Vi skal surfe. Det hørtes kult ut. Vil du bli med oss? Det ville vært morsomt. Ja, jeg blir med dere. Hva kommer kvinnen til å gjøre I løpet av sommerferien? En mann og en kvinne snakker.
Hva kommer kvinnen til å gjøre I løpet av sommerferien? Har du allerede planlagt sommerferien din? Ikke enda. Jeg tror jeg vil dra til havet eller fjellet. Jeg skal dra til havet med vennene mine. Vi skal surfe. Det hørtes kult ut. Vil du bli med oss? Det ville vært morsomt. Ja, jeg blir med dere. En mann og en kvinne snakker. Hva spiste kvinnen denne morgenen? Jeg sulten. Spiste du frokost? Ja, det gjorde jeg, men jeg spiste bare litt. Hva hadde du til frokost da? Jeg hadde en yoghurt og en kaffe. Det for lite. Du burde også spise brød og frukt. Hva spiste kvinnen denne morgenen? En mann og en kvinne snakker. Hva spiste kvinnen denne morgenen? Jeg sulten. Spiste du frokost? Ja, det gjorde jeg, men jeg spiste bare litt. Hva hadde du til frokost da? Jeg hadde en yoghurt og en kaffe. Det for lite. Du burde også spise brød og frukt. You just got a text message from your hotel's pickup service. What does the first number refer to? What does the first number refer to? The number in the text message refers to the customer code. Kundenummer. You're checking out the hotel's facilities when you see a notice on a door. What does the notice mean? What does the notice mean? The notice reads, "Do not enter." Ingen adgang. You search online for the nearest bus service. What bus service does the page show? What bus service does the page show? The web page shows a free bus service. Gratis buss. En kvinne et varehus. Hvilken etasje skal hun til? Unnskyld meg, hvor barneklær? De I femte og sjette etasje. Har du babyklær også? Ja, vi har masse babyklær I sjette etasje. Tusen takk, jeg vil gå og se der. Hvilken etasje skal hun til? En kvinne et varehus.
Hvilken etasje skal hun til? Unnskyld meg, hvor barneklær? De i femte og sjette etasje. Har du babyklær også? Ja, vi har masse babyklær i sjette etasje. Tusen takk, jeg vil gå og se der. En mann og en kvinne snakker. Hvor gammel mannen nå? Bursdagen din virkelig snart. Ja, den i over i morgen. Hvor gammel blir du? Jeg blir 60 år gammel. Gratulerer, la oss feire. Tusen takk, jeg veldig takknemlig. Hvor gammel mannen nå? En mann og en kvinne snakker. Hvor gammel mannen nå? Bursdagen din virkelig snart. Ja, den i over i morgen. Hvor gammel blir du? Jeg blir 60 år gammel. Gratulerer, la oss feire. Tusen takk, jeg veldig takknemlig. En kvinne ser på klær i en butikk. Hva kommer hun til å kjøpe? Det blå skjørtet og det hvite skjørtet. Jeg liker dem begge. Ja, det hvite skjørtet selger bra. Det blå litt dyrt. Vel, ja, men det passer deg. Jeg har ikke råd til dem begge. Jeg kjøper det hvite. Ok, tusen takk. Hva kommer hun til å kjøpe? En kvinne ser på klær i en butikk. Hva kommer hun til å kjøpe? Det blå skjørtet og det hvite skjørtet. Jeg liker dem begge. Ja, det hvite skjørtet selger bra. Det blå litt dyrt. Vel, ja, men det passer deg. Jeg har ikke råd til dem begge. Jeg kjøper det hvite. Ok, tusen takk. En mann og en kvinne snakker. Hvor mange personer totalt kommer på festen? Festen finner sted i morgen. Hvem kommer på festen? To av oss, to venner av meg og læreren. Det blir fem. Å, læreren kommer med kona si. Ok. Hvor mange personer totalt kommer på festen? En mann og en kvinne snakker. Hvor mange personer totalt kommer på festen? Festen finner sted i morgen. Hvem kommer på festen? To av oss, to venner av meg og læreren. Det blir fem. Å, læreren kommer med kona si. Ok. En kvinne kjøpte en seng. Hvor kommer hun til å sette den? Denne senga stor. Ja, jeg kan ikke sette den ved døra. La oss sette den ved enden av rommet. Skal vi sette den i midten? Nei, la oss sette den i hjørnet. Ok, høres bra ut. Kan du hjelpe meg å løfte den? Hvor kommer hun til å sette den? En kvinne kjøpte en seng. Hvor kommer hun til å sette den? Denne senga stor. Ja, jeg kan ikke sette den ved døra. La oss sette den ved enden av rommet. Skal vi sette den i midten? Nei, la oss sette den i hjørnet. Ok, høres bra ut. Kan du hjelpe meg å løfte den? You're about to enter a small shop. But there's a handwritten note on the door. What does the message on the note mean? What does the message on the note mean?
The note reads, I'll be right back. Jeg kommer straks tilbake. There's a national holiday coming up, and you notice that shops have special notices about having different opening hours. From when will the opening hours return to normal? From when will the opening hours return to normal? The notice says that the opening hours will be back to normal on January 7th. 7. januar. En lærer snakker til studenter. Hva vil studentene ta med seg? I morgen skal vi til et museum. Ta med dere en penn og notatbok og noe å drikke. Vi skal ha lunsj I museumets restaurant, så dere trenger ikke å ta med sandwicher. Hva med en paraply? Det kan regne. Vennligst ta en med deg. Ok. Hva vil studentene ta med seg? En lærer snakker til studenter. Hva vil studentene ta med seg? I morgen skal vi til et museum. Ta med dere en penn og notatbok og noe å drikke. Vi skal ha lunsj I museumets restaurant, så dere trenger ikke å ta med sandwicher. Hva med en paraply? Det kan regne. Vennligst ta en med deg. Ok. En mann og en kvinne snakker. Når kommer de til å få en massasje? Vennen min har nettopp åpnet et nytt massasjested. Et massasjested? Jeg vil gå. Har du tid på lørdag? Lørdag jeg travel. Hva med søndag? Stedet stengt på søndag. Hva med fredag da? Ok. Når kommer de til å få en massasje? En mann og en kvinne snakker. Når kommer de til å få en massasje? Vennen min har nettopp åpnet et nytt massasjested. Et massasjested? Jeg vil gå. Har du tid på lørdag? Lørdag jeg travel. Hva med søndag? Stedet stengt på søndag. Hva med fredag da? Ok. En kvinne snakker med en butikkansatt. Til hvilken etasje skal kvinnen til nå? Unnskyld meg, hvor klærne for damer? I tredje, fjerde og femte etasje. I hvilken har du kåper? I fjerde etasje. Heisen over der. Fjerde etasje? Tusen takk. Til hvilken etasje skal kvinnen til nå? En kvinne snakker med en butikkansatt. Til hvilken etasje skal kvinnen til nå? Unnskyld meg, hvor klærne for damer? I tredje, fjerde og femte etasje. I hvilken har du kåper? I fjerde etasje. Heisen over der. Fjerde etasje? Tusen takk. En mann og en kvinne snakker. Hvor nøkkelen? Hvor nøkkelen til leiligheten? Jeg la den på bordet. Den ikke der. Prøv under bordet. Ingenting. Den ikke I lomma heller. Åh, den var I baggen min. Hvor nøkkelen? En mann og en kvinne snakker. Hvor nøkkelen? Hvor nøkkelen til leiligheten? Jeg la den på bordet. Den ikke der. Prøv under bordet. Ingenting. Den ikke I lomma heller. Åh, den var I baggen min. En mann og en kvinne snakker.
Når maler mannen? Maler du hver dag? Ja, fra 9 til 7. Fra 9 til 7? Det 10 timer. Vel, ja, det jobben min. Når maler mannen? En mann og en kvinne snakker. Når maler mannen? Maler du hver dag? Ja, fra 9 til 7. Fra 9 til 7? Det 10 timer. Vel, ja, det jobben min. Want to speak real Norwegian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at norwegianclass101.com. En mann ser etter en bursdagsgave til kona si på en smykkebutikk. Hvilket halskjede skal han kjøpe? Kan jeg hjelpe deg? Jeg ser etter en bursdagsgave til kona mi. Hva anbefaler du? Vel, hva med dette halskjedet? Det ser litt langt ut. Hva med disse her borte? Vi har ett med et blomsteranheng og et annet med et hjerte. Jeg ser etter noe litt mer sofistikert. Hvor mye koster dette perlehalskjedet her borte? Det koster 3000 kroner. Det er for dyrt. Ok, jeg tar det første. Absolutt. Vær så god. Hvilket halskjede skal han kjøpe? En mann ser etter en bursdagsgave til kona si på en smykkebutikk. Hvilket halskjede skal han kjøpe? Kan jeg hjelpe deg? Jeg ser etter en bursdagsgave til kona mi. Hva anbefaler du? Vel, hva med dette halskjedet? Det ser litt langt ut. Hva med disse her borte? Vi har ett med et blomsteranheng og et annet med et hjerte. Jeg ser etter noe litt mer sofistikert. Hvor mye koster dette perlehalskjedet her borte? Det koster 3000 kroner. Det er for dyrt. Ok, jeg tar det første. Absolutt. Vær så god. En mann og en kvinne snakker om skrivere på kontoret. Hvor den gamle skriveren? Hvor skal vi sette den nye skriveren? Jeg mener vi burde sette den der den gamle skriveren står nå. Men den gamle fungerer ennå. Vi kommer til å fortsette å bruke den. Ok, så kan vi ikke sette den nye der? Det var dumt. Det ville være fint å ha den nye på bokhylla ved siden av døra, men det bare plass til én skriver der. Ok da. Jeg mener vi burde sette den på den andre siden av rommet. Greit. Hva med siden av vinduet? Det høres bra ut. Hvor den gamle skriveren? En mann og en kvinne snakker om skrivere på kontoret. Hvor den gamle skriveren? Hvor skal vi sette den nye skriveren? Jeg mener vi burde sette den der den gamle skriveren står nå. Men den gamle fungerer ennå. Vi kommer til å fortsette å bruke den. Ok, så kan vi ikke sette den nye der? Det var dumt. Det ville være fint å ha den nye på bokhylla ved siden av døra. Men det bare plass til én skriver der. Ok da. Jeg mener vi burde sette den på den andre siden av rommet. Greit. Hva med siden av vinduet? Det høres bra ut. En mann snakker med kona si på telefonen. Hva kommer han til å kjøpe? Hei. På vei hjem nå. Ok. Kan du kjøpe noe på veien hjem? Ja, visst. Hva vil du at jeg skal kjøpe? Vi trenger melk og brød til frokost i morgen. Melk og brød, forstått. Hvor mange kartonger med melk? En burde være nok. Ok, noe mer? Et sekund. La meg sjekke om vi har smør.
Ok, vi har litt. Har vi noen øl igjen? Ja, vi har ei flaske igjen her. Ok, så vi trenger ikke å kjøpe noe akkurat nå. Ok, jeg tror det er alt. Takk. Hva kommer han til å kjøpe? En mann snakker med kona si på telefonen. Hva kommer han til å kjøpe? Hei, på vei hjem nå. Ok. Kan du kjøpe noe på veien hjem? Ja visst. Hva vil du at jeg skal kjøpe? Vi trenger melk og brød til frokost i morgen. Melk og brød. Forstått. Hvor mange kartonger med melk? En burde være nok. Ok. Noe mer? Et sekund. La meg sjekke om vi har smør. Ok. Vi har litt. Har vi noen øl igjen? Ja, vi har ei flaske igjen her. Ok, så vi trenger ikke å kjøpe noe akkurat nå. Ok, jeg tror det er alt. Takk. Du hører på værmeldingen. Hva er meldt? Vi skal ha solrikt vær hele morgenen. Men om ettermiddagen skal det bli overskyet, og vi får regn om kvelden. Regnet fortsetter gjennom natta til tidlig om morgenen i morgen, da sola begynner å komme ut igjen. Hva er meldt? Du hører på værmeldingen. Hva er meldt? Vi skal ha solrikt vær hele morgenen, men om ettermiddagen skal det bli overskyet, og vi får regn om kvelden. Regnet fortsetter gjennom natta til tidlig om morgenen i morgen, da sola begynner å komme ut igjen. En mann og ei kvinne snakker om designen til selskapets visittkort. Hvilken design bestemte de seg for? Vi har noen nye designer til selskapets visittkort. Hvilke mener du er den beste? La meg se. Jeg mener navnet til selskapet burde være større. Ok, da burde det være en av disse. Riktig. Jeg liker disse fordi navnet til selskapet er stort og på toppen. En av disse har plass til et bilde. Hva mener du? Jeg mener det gjør teksten litt for liten. Ja, teksten kunne være litt vanskelig å lese med bildet. Ok da. La oss ta den andre. Hvilken design bestemte de seg for? En mann og ei kvinne snakker om designen til selskapets visittkort. Hvilken design bestemte de seg for? Vi har noen nye designer til selskapets visittkort. Hvilke mener du er den beste? La meg se. Jeg mener navnet til selskapet burde være større. Ok, da burde det være en av disse. Riktig. Jeg liker disse fordi navnet til selskapet er stort og på toppen. En av disse har plass til et bilde. Hva mener du? Jeg mener det gjør teksten litt for liten. Ja, teksten kunne være litt vanskelig å lese med bildet. Ok da. La oss ta den andre. You are sitting on a train that is about to arrive at the next train station. Suddenly, a notice appears on the display. What does the message on the display mean? What does the message on the display mean? The display reads, "The next stop is the last stop." Neste stasjon er siste stopp. You've lost your wallet at a train station.
Hoping to get your wallet back, you go to look at a map of the entire train station. Where is the lost and found office located? Where is the lost and found office located? The lost and found office is located in number 5 on the first floor. Nummer 5. You are on a platform at a train station where you stumble across a notice. What does this notice mean? What does this notice mean? The notice reads, "This platform will be closed for maintenance between 11 p.m. and 5 a.m." Denne plattformen er stengt mellom klokken 11 og klokken 5 på grunn av vedlikeholdsarbeid. En kvinne spør en mann hvor busstoppet er. Hvor er bussholdeplassen? Unnskyld meg, vet du om det er en bussholdeplass nærme her? Ja, først går du rett frem og ta til høyre ved andre lyskryss. Deretter, ta til venstre på hjørnet av en bokhandel, og du kan se en bank. Bussholdeplassen er foran banken. Skjønner. Takk så mye. Hvor er bussholdeplassen? En kvinne spør en mann hvor busstoppet er. Hvor er bussholdeplassen? Unnskyld meg, vet du om det er en bussholdeplass nærme her? Ja, først går du rett frem og ta til høyre ved andre lyskryss. Deretter, ta til venstre på hjørnet av en bokhandel, og du kan se en bank. Bussholdeplassen er foran banken. Skjønner. Takk så mye. En kvinne snakker med sjefen sin. Hva kommer de til å drikke på møtet? Vi skal ha et møte med Michael fra kontoret vårt i New York denne ettermiddagen. Vet du om det er noe å drikke igjen? Vi har litt kaffe. Michael drikker ikke kaffe. Har vi noe vann på flaske? Ja, jeg tror det fortsatt er noen igjen. Utmerket. Veldig bra. Vil du ha noe? Jeg vil ha det samme, jeg også. Hva kommer de til å drikke på møtet? En kvinne snakker med sjefen sin. Hva kommer de til å drikke på møtet? Vi skal ha et møte med Michael fra kontoret vårt i New York denne ettermiddagen. Vet du om det er noe å drikke igjen? Vi har litt kaffe. Michael drikker ikke kaffe. Har vi noe vann på flaske? Ja, jeg tror det fortsatt er noen igjen. Utmerket. Veldig bra. Vil du ha noe? Jeg vil ha det samme, jeg også. En kvinne snakker med butikkpersonalet. Hvilken datamaskin kommer hun til å kjøpe? Unnskyld meg, jeg ser etter en virkelig lett datamaskin. Ok, hva med denne? Den er veldig tynn og lett. Den ser fin ut. Kan man se DVD-er på denne maskinen? Beklager, men det kan man ikke. Du kan se DVD-er på den der.
men den litt større og tyngre. Ja, denne for tung. Jeg kjøper den første. Takk så mye. Du kan velge mellom hvit, sort eller sølv. Jeg vil ha en svart en. Hvilken datamaskin kommer hun til å kjøpe? En kvinne snakker med butikkpersonale. Hvilken datamaskin kommer hun til å kjøpe? Unnskyld meg, jeg ser etter en virkelig lett datamaskin. Ok, hva med denne? Den veldig tynn og lett. Den ser fin ut. Kan man se DVD-er på denne maskinen? Beklager, men det kan man ikke. Du kan se DVD-er på den der, men den litt større og tyngre. Ja, denne for tung. Jeg kjøper den første. Takk så mye. Du kan velge mellom hvit, sort eller sølv. Jeg vil ha en svart en. En mann snakker med en kvinne om reiseplanen sin. Når kommer han hjem? Du drar på reise neste uke, gjør du ikke? Ja, jeg drar til London på tirsdag. Jeg skal være der i 2 netter. Så skal du til Paris? Ja, jeg drar til Paris på torsdag og der over natta, og så kommer jeg hjem. Så du kan bli med på møte på lørdag, ikke sant? Ja, det kan jeg. Når kommer han hjem? En mann snakker med en kvinne om reiseplanen sin. Når kommer han hjem? Du drar på reise neste uke, gjør du ikke? Ja, jeg drar til London på tirsdag. Jeg skal være der i 2 netter. Så skal du til Paris? Ja, jeg drar til Paris på torsdag og der over natta, og så kommer jeg hjem. Så du kan bli med på møte på lørdag, ikke sant? Ja, det kan jeg. En mann bestiller en pizza via telefon. Hva kommer han til å bestille? Takk for at du ringte. Dette Pizza Station. Hei, kan jeg få en hvitløk-tomatpizza? En hvitløk-tomatpizza? Ok, hvilken størrelse? Stor størrelse, takk. Og vær så snill og kutt den opp i 8 stykker. Så klart. Vil du ha noe annet? Ja. Jeg skal ha 4 grissinier og 2 bokser cola. All right. Vi kommer til å levere den om ca. 40 minutter. Hva kommer han til å bestille? En mann bestiller en pizza via telefon. Hva kommer han til å bestille? Takk for at du ringte. Dette Pizza Station. Hei, kan jeg få en hvitløk-tomatpizza? En hvitløk-tomatpizza? Ok, hvilken størrelse? Stor størrelse, takk. Og vær så snill og kutt den opp i 8 stykker. Så klart. Vil du ha noe annet? Ja, jeg skal ha 4 grissinier og 2 bokser cola. All right, vi kommer til å levere den om ca. 40 minutter. You are at a train station where you stumble across a large notice on a bulletin board. What does the notice say? What does the notice say?
The notice reads, express trains will not run on New Year's Day. Det ingen hurtigtog 1. januar. You are exiting a train station when a person suddenly hands you a leaflet. What kind of deal is offered on this leaflet? What kind of deal is offered on this leaflet? The offer is buy two, get one free. Kjøp to og få en gratis. En mann ringer til en restaurant på telefonen. Når stenger restauranten? Unnskyld meg, hvor lenge dere åpne? Vi åpne til klokka 11, men den siste bestillingen klokka 10. Åh, bra. Jeg trodde dere allerede hadde stengt fordi det sent. Vi pleide å stenge klokka 10, men vi har utvidet tiden. Åh, jeg skjønner. Men vi stenger restauranten klokka 9 på søndager. Ok, skjønner. Når stenger restauranten? En mann ringer til en restaurant på telefonen. Når stenger restauranten? Unnskyld meg, hvor lenge dere åpne? Vi åpne til klokka 11, men den siste bestillingen klokka 10. Åh, bra. Jeg trodde dere allerede hadde stengt fordi det sent. Vi pleide å stenge klokka 10, men vi har utvidet tiden. Åh, jeg skjønner. Men vi stenger restauranten klokka 9 på søndager. Ok, skjønner. En ektemann og en kone shopper på internett. Når kommer støvsugeren til å bli levert? Hei, hva synes du om denne støvsugeren? Jeg synes den ser fin ut. Skal du bestille den? Ja, det skal jeg. Det vil ta 3 eller 4 dager å få den levert. Vi skal spesifisere dato. Hva med neste lørdag? Vi skal spille tennis tidlig lørdag morgen. Åh, det sant. Så søndag bedre. Ikke glem å komme tidlig hjem fredag kveld, fordi vi drar tidlig hjemmefra på lørdag. Jeg vet. Når kommer støvsugeren til å bli levert? En ektemann og en kone shopper på internett. Når kommer støvsugeren til å bli levert? Hei, hva synes du om denne støvsugeren? Jeg synes den ser fin ut. Skal du bestille den? Ja, det skal jeg. Det vil ta 3 eller 4 dager å få den levert. Vi skal spesifisere dato. Hva med neste lørdag? Vi skal spille tennis tidlig lørdag morgen. Åh, det sant. Så søndag bedre. Ikke glem å komme tidlig hjem fredag kveld, fordi vi drar tidlig hjemmefra på lørdag. Jeg vet. En kvinne og en doktor snakker. Hvilke og hvor mange medisiner må hun ta hver dag? Ok, jeg skal gi deg 3 typer medisiner. Vennligst ta dem etter middag hver dag. Ok. Du skal ta 2 av de rundformede pillene, en kapsel og en dose av pulvermedisinen på en gang. Klart. Jeg gir deg en 3 dagers kur med medisin. Vennligst kom igjen hvis du ikke blir bedre etter 3 dager. Ja, tusen takk. God bedring. Hvilke og hvor mange medisiner må hun ta hver dag? En kvinne og en doktor snakker. Hvilke og hvor mange medisiner må hun ta hver dag? Ok, jeg skal gi deg 3 typer medisiner. Vennligst ta dem etter middag hver dag. Ok. Du skal ta 2 av de rundformede pillene, en kapsel og en dose av pulvermedisinen på en gang. Klart.
Jeg gir deg en 3 dagers kur med medisin. Vennligst kom igjen hvis du ikke blir bedre etter 3 dager. Ja, tusen takk. God bedring. En mann og en kvinne snakker. Hvem bor sammen med mannen? Vil du komme og besøke meg en gang snart? Takk, men jeg føler meg litt nervøs. Jeg vil gjerne vite litt om familien din før jeg møter dem. Klart. Faren min er en kontorarbeider, og hobbyen hans er fisking. Moren min er en husmor, og hun er flink til å lage mat. Har du noen brødre eller søstre? Ja, jeg har en eldre søster og en yngre bror. Søsteren min er gift og bor i utlandet. Broren min går på videregående skole. Du har en fin familie. Jeg ville likt å møte og snakke med dem. Hvem bor sammen med mannen? En mann og en kvinne snakker. Hvem bor sammen med mannen? Vil du komme og besøke meg en gang snart? Takk, men jeg føler meg litt nervøs. Jeg vil gjerne vite litt om familien din før jeg møter dem. Klart. Faren min er en kontorarbeider, og hobbyen hans er fisking. Moren min er en husmor, og hun er flink til å lage mat. Har du noen brødre eller søstre? Ja, jeg har en eldre søster og en yngre bror. Søsteren min er gift og bor i utlandet. Broren min går på videregående skole. Du har en fin familie. Jeg ville likt å møte og snakke med dem. En mann er i en brillebutikk. Hvilke briller skal han velge? Hei, ser du etter briller? Ja, øynene mine har vært ganske dårlige i det siste. Ok, foretrekker du den samme modellen som du har nå? Vel, jeg har brukt firkantede briller i lang tid, så jeg vil prøve en annen modell. Klart, hva med disse runde brillene? Jeg tror ikke de passer ansiktet mitt. Jeg tar bare den samme formen som mine nåværende briller. Har du noen med svarte rammer? Ja visst, hva med disse? Ja. Jeg liker de. Jeg tar de. Hvilke briller skal han velge? En mann er i en brillebutikk. Hvilke briller skal han velge? Hei, ser du etter briller? Ja, øynene mine har vært ganske dårlige i det siste. Ok, foretrekker du den samme modellen som du har nå? Vel. Jeg har brukt firkantede briller i lang tid, så jeg vil prøve en annen modell. Klart. Hva med disse runde brillene? Jeg tror ikke de passer ansiktet mitt. Jeg tar bare den samme formen som mine nåværende briller. Har du noen med svarte rammer? Ja visst. Hva med disse? Ja, jeg liker de. Jeg tar de. You're about to have lunch in a local restaurant. What's included with the main course? What's included with the main course? The sign says, one drink and a dessert are included. En drink og en dessert er inkludert. You're about to order your lunch and you're interested in the lunch menu. What does the lunch menu say? What does the lunch menu say?
The lunch menu says that today's special is spicy chicken with grilled vegetables. Dagens spesiell, krydret kylling, grillede grønnsaker. There's a notice at the bottom of the lunch menu. What does the notice say? What does the notice say? The notice says there is an extra charge for alcoholic beverages. Extra kostnad, alkoholholdige drikker. En mann I telefonen med tannlegen sin. Når kommer han til å se tannlegen? Jeg beklager, men kan du være så snill å kansellere avtalen min for I dag? Klart, vil du endre den til en annen dag? Ja, hva med denne lørdagen? Jeg foretrekker på morgen. Jeg redd for at denne lørdagen fullbooket. Vi kan sette deg opp for neste lørdag kjent. Det litt for lenge fra I dag. Hva med sent på ettermiddagen på torsdag? Ja, vi har klokka 5 og klokka 6 tilgjengelig. Jeg skjønner. Så klokka 6, takk. Klart. Ikke noe problem. Når kommer han til å se tannlegen? En mann I telefonen med tannlegen sin. Når kommer han til å se tannlegen? Jeg beklager, men kan du være så snill å kansellere avtalen min for I dag? Klart, vil du endre den til en annen dag? Ja, hva med denne lørdagen? Jeg foretrekker på morgen. Jeg redd for at denne lørdagen fullbooket. Vi kan sette deg opp for neste lørdag kjent. Det litt for lenge fra I dag. Hva med sent på ettermiddagen på torsdag? Ja, vi har klokka 5 og klokka 6 tilgjengelig. Jeg skjønner. Så klokka 6, takk. Klart. Ikke noe problem. En kvinne skal besøke en venns leilighet. Hva nummeret på vennen hennes sin leilighet? Jeg gleder meg til festen på søndag. Jeg også. Vennligst kom klokka 12. Ja, nummeret på leiligheten din 1018, det ikke? Ja, det stemmer. Leiligheten min 2 bygninger, øst og vest. Rommet mitt 1018 Østbygningen. Jeg skjønner. Ring meg hvis du har noen spørsmål. Ja, det skal jeg. Takk. Hva nummeret på vennen hennes sin leilighet? En kvinne skal besøke en venns leilighet. Hva nummeret på vennen hennes sin leilighet? Jeg gleder meg til festen på søndag. Jeg også. Vennligst kom klokka 12. Ja, nummeret på leiligheten din 1018, det ikke? Ja, det stemmer. Leiligheten min 2 bygninger, øst og vest. Rommet mitt 1018 Østbygningen. Jeg skjønner. Ring meg hvis du har noen spørsmål. Ja, det skal jeg. Takk. En mann låner noen DVD-er. Hvor mange DVD-er kommer han til å låne? Hei, hvordan kan jeg hjelpe deg? Jeg vil gjerne leie disse DVD-ene, takk. 3 til sammen. Du kan få en rabatt om du leier 5. Det slik? Men jeg vil ikke ha tid til å se på så mange, så jeg tar bare 3. Vi tilbyr en spesiell rabatt akkurat nå, og du kan ha dem en uke lenger. Virkelig? Ok, la meg ta 2 til. Hvor mange DVD-er kommer han til å låne? En mann låner noen DVD-er. Hvor mange DVD-er kommer han til å låne? Hei, hvordan kan jeg hjelpe deg? Jeg vil gjerne leie disse DVD-ene, takk. 3 til sammen.
Du kan få en rabatt om du leier 5. Det slik? Men jeg vil ikke ha tid til å se på så mange, så jeg tar bare 3. Vi tilbyr en spesiell rabatt akkurat nå, og du kan ha det med en uke lenger. Virkelig? Ok, la meg ta 2 til. En mann og en kvinne snakker. Hvilken klokke ser de på, og hva klokka? Vet du hva klokka Jeg beklager, jeg glemte klokka mi i dag. Jeg skjønner, jeg bekymret om vi rekker toget eller ikke. Det er en klokke ved inngangen til stasjonen. Bra. Nei, toget kommer om 5 minutter. Det er 10-toget, ikke sant? Ja, vi burde skynde oss. Hvilken klokke ser de på, og hva klokka? En mann og en kvinne snakker. Hvilken klokke ser de på, og hva klokka? Vet du hva klokka Jeg beklager, jeg glemte klokka mi i dag. Jeg skjønner, jeg bekymret om vi rekker toget eller ikke. Det er en klokke ved inngangen til stasjonen. Bra. Nei, toget kommer om 5 minutter. Det er 10-toget, ikke sant? Ja, vi burde skynde oss. En mann velger sete for flyet sitt. Hvor setet hans? Har du noen ledige seter på flyet i morgen kveld? Et øyeblikk, takk. Det for økonomiklasse? Ja. Takk for at du venter. Ja, vi har fortsatt noen seter. Bra. Jeg ønsker et sete ved midtgangen, takk. Jeg rett alle setene ved midtgangen opptatt. Jeg skjønner, men jeg ønsker ikke å sitte i midten. Vil du ha et vindusete, da? Ja, takk. Hvor setet hans? En mann velger sete for flyet sitt. Hvor setet hans? Har du noen ledige seter på flyet i morgen kveld? Et øyeblikk, takk. Det for økonomiklasse? Ja. Takk for at du venter. Ja, vi har fortsatt noen seter. Bra. Jeg ønsker et sete ved midtgangen, takk. Jeg rett alle setene ved midtgangen opptatt. Jeg skjønner, men jeg ønsker ikke å sitte i midten. Vil du ha et vindusete, da? Ja, takk. You're finished with your meal and you're looking at the dessert menu. What kinds of drinks can you choose with the cake set? What kinds of drinks can you choose with the cake set? The menu shows that you can choose from coffee or tea. Kaffe, te. You just had lunch, paid and received your receipt. What is marked with a circle? What is marked with a circle? The circled parts of the receipt tell you the subtotal and the total. Delsum, total.
Want to speak real Norwegian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at norwegianclass101.com. En mann og ei kone ser på noen plantegninger. Hvilken leilighet skal de se? Hva med denne? Den har ei stor og fin stue. Jeg liker ei stor stue, men jeg vil gjerne ha parkeringsplass. Skal vi se. Hva med denne her? Ja, den ser fin ut. Skal vi gå og se den? Vent litt. Ikke skapet litt for lite? Godt poeng. Det ser ikke ut som det finnes en som perfekt. Vent, hva med denne? Den har alt som vi trenger, ikke sant? Og skapet ganske stort også. La oss gå og se denne. Ok. Hvilken leilighet skal de se? En mann og ei kone ser på noen plantegninger. Hvilken leilighet skal de se? Hva med denne? Den har ei stor og fin stue. Jeg liker ei stor stue, men jeg vil gjerne ha parkeringsplass. Skal vi se. Hva med denne her? Ja, den ser fin ut. Skal vi gå og se den? Vent litt. Ikke skapet litt for lite? Godt poeng. Det ser ikke ut som det finnes en som perfekt. Vent, hva med denne? Den har alt som vi trenger, ikke sant? Og skapet ganske stort også. La oss gå og se denne. Ok. En mann booker et rom på et hotell. Hvilket rom skal han bo i? Strand Hotel, god dag. Hei, vi vil gjerne overnatte ei natt fra 22. september. Absolutt. Ei natt fra 22. september. Hvor mange mennesker? To. Vil du ha et røykerom eller et røykfritt rom? Røykfritt. Det eneste røykfrie rommet som vi har på denne dagen har utsikt mot fjellet. Det greit? Tja, jeg hadde håpet at jeg kunne få utsikt mot havet. Beklager, men det eneste rommet med havutsikt på den dagen krever ei oppgradering. Jeg skjønner. Det et røykfritt rom med havutsikt tilgjengelig på den 23. september? Ja, det det. Ok, da booker vi for den 23. september. Hvilket rom skal han bo i? En mann booker et rom på et hotell. Hvilket rom skal han bo i? Strand Hotel, god dag. Hei, vi vil gjerne overnatte ei natt fra 22. september. Absolutt. Ei natt fra 22. september. Hvor mange mennesker? To. Vil du ha et røykerom eller et røykfritt rom? Røykfritt. Det eneste røykfrie rommet som vi har på denne dagen har utsikt mot fjellet. Det greit? Tja, jeg hadde håpet at jeg kunne få utsikt mot havet. Beklager, men det eneste rommet med havutsikt på den dagen krever ei oppgradering. Jeg skjønner. Det et røykfritt rom med havutsikt tilgjengelig på den 23. september? Ja, det det. Ok, da booker vi for den 23. september. Ei kvinne snakker med frisøren sin. Hvordan skal hun endre håret sitt? Hei, kan jeg hjelpe deg? Jeg har bestilt time klokka 3. Navnet Helene Hustvedt. Ja, velkommen, Helene. Sett deg i stolen her. Hva kan jeg gjøre for deg i dag? Jeg vil gjerne endre frisyren min litt. Ok, hvilken lengde vil du ha? Ned til skuldrene. Ok, og hva med panneluggen? Jeg vil beholde samme lengde. Rett eller med sideskille? Litt til siden. Hvilken side? Litt til venstre for midten, kanskje. Skjønner. Vi skal begynne med å vaske håret, så vennligst bli med meg. Hvordan skal hun endre håret sitt? Ei kvinne snakker med frisøren sin. Hvordan skal hun endre håret sitt? Hei,
Kan jeg hjelpe deg? Jeg har bestilt time klokka tre. Navnet Helene Hustvedt. Ja, velkommen Helene. Sett deg I stolen her. Hva kan jeg gjøre for deg I dag? Jeg vil gjerne endre frisyren min litt. Ok, hvilken lengde vil du ha? Ned til skuldrene. Ok, og hva med panneluggen? Jeg vil beholde samme lengde. Rett eller med sideskille? Litt til siden. Hvilken side? Litt til venstre for midten, kanskje. Skjønner. Vi skal begynne med å vaske håret, så vennligst bli med meg. En mannlig og en kvinnelig student ser på stillingsannonser. Hvilken jobb skal den kvinnelige studenten søke? Du, hva tenker du om denne jobben? Den har en ganske høy timelønn. Ja, lønna ser bra ut, men kunne du virkelig levere aviser? Selvsagt. Jeg flink på sykkel. Men jeg vet ikke om jeg kan stå opp så tidlig. Hva med denne? Lønna ikke like høy, men du kan jobbe to eller tre dager I uka, og om kvelden. Og denne? Som kassedame? Tja, det ville være bra å jobbe etter skolen. Denne her på kaffebar kunne være bra. Å ja, jeg elsker det stedet. Og det på veien til skolen. Ikke så verst, ikke sant? Hvilken skal jeg søke på? Hvilke to valget mellom? Kaffebaren og avisene? Ja, lønnen til avisene veldig grei. Ok, jeg har bestemt meg. Jeg må vel bare stå opp tidlig. Hvilken jobb skal den kvinnelige studenten søke? En mannlig og en kvinnelig student ser på stillingsannonser. Hvilken jobb skal den kvinnelige studenten søke? Du, hva tenker du om denne jobben? Den har en ganske høy timelønn. Ja, lønna ser bra ut, men kunne du virkelig levere aviser? Selvsagt. Jeg flink på sykkel. Men jeg vet ikke om jeg kan stå opp så tidlig. Hva med denne? Lønna ikke like høy, men du kan jobbe to eller tre dager I uka, og om kvelden. Og denne? Som kassedame? Tja, det ville være bra å jobbe etter skolen. Denne her på kaffebar kunne være bra. Å ja, jeg elsker det stedet. Og det på veien til skolen. Ikke så verst, ikke sant? Hvilken skal jeg søke på? Hvilke to valget mellom? Kaffebaren og avisene? Ja, lønnen til avisene veldig grei. Ok, jeg har bestemt meg. Jeg må vel bare stå opp tidlig. En kvinne prøver en kjole og snakker med en ekspeditør. Hvilken kjole skal hun kjøpe? Det kler deg godt, og den passer perfekt. Ja, den passer. Men jeg går vanligvis I ensfarget klær. Jeg ikke vant til denne type mønster. Jeg synes du ser fin ut. Ja vel? Det ville likevel kreve litt mot for meg å faktisk gå I den. Hva med denne skjolen da? Mønstret langt mer tilbakeholden, så det vil ikke føles så prangende. Du har rett. La meg prøve den. Vær så god. Hva tenker du? Denne kler meg mye bedre enn den forrige. Har dere den samme designen, men med lange ærmer? Ja, det har vi. Takk. Den kjøper jeg. Hvilken kjole skal hun kjøpe? En kvinne prøver en kjole og snakker med en ekspeditør. Hvilken kjole skal hun kjøpe? Det kler deg godt, og den passer perfekt. Ja, den passer. Men jeg går vanligvis I ensfarget klær. Jeg ikke vant til denne type mønster. Jeg synes du ser fin ut. Ja vel? Det ville likevel kreve litt mot for meg å faktisk gå I den. Hva med denne kjolen da? Mønstret langt mer tilbakeholden, så det vil ikke føles så prangende. Du har rett. La meg prøve den. Vær så god. Hva tenker du? Denne kler meg mye bedre enn den forrige. Har dere den samme designen, men med lange ærmer? Ja, det har vi. Takk. Den kjøper jeg.
You are at a lost and found office at a train station, where you're hoping to retrieve a wallet that you've lost. The staff member presents you with a form to fill out. What information do you need to fill out to complete the form? What information do you need to fill out to complete the form? The form states that you need to fill out your name, address, phone number, and a description of your lost property. Navn, adresse, telefonnummer. En beskrivelse av det du har mistet. You are on a platform at a train station, where you've been waiting for your train. It appears to be running late. Suddenly, a message appears on the display. What does the message on the display mean? What does the message on the display mean? The display reads, "This train is not running due to technical issues. We apologize for the inconvenience." Dette toget er ikke I rute grunnet tekniske problemer. Vi beklager dette. You are at a train station where you're trying to reserve a seat on an express train using a ticket machine. A special notice is posted on the machine. Which option should you use to reserve a seat on the express train? Which option should you use to reserve a seat on the express train? The notice says that you should go to the counter if you would like to reserve a seat on an express train. Gå til skranken hvis du vil reservere et sete på hurtigtoget. Et selskaps president og sekretæren hans snakker I telefonen. Hvilket dokument kommer sekretæren til å levere til salgsavdelingen? Hei, kan du gjøre meg en tjeneste? Det et dokument på skrivebordet mitt som jeg vil at du skal levere til salgsavdelingen. Så klart. Hvilket dokument det? Jeg tror det I den blå konvolutten. Den blå konvolutten. Vel, det to blå konvolutter på pulten din. Ah, riktig. Det et rødt seil på det øvre høyre hjørnet. Den ene med et grønt seil dokumentet vi deler ut på rekrutteringsorientering. Den med rødt seil. Ok, har den. Flott. Så vennligst lever den til salgsavdelingen innen 13.00, og sørg for å sende det direkte til lederen. Du kjenner han, ikke sant? Ja, jeg har møtt og snakket med han flere ganger. Bra. Og kan du levere den andre konvolutten til HR-avdelingen? Ja, null problem. Hvilket dokument kommer sekretæren til å levere til salgsavdelingen?
Et selskaps president og sekretæren hans snakker I telefonen. Hvilket dokument kommer sekretæren til å levere til salgsavdelingen? Hei, kan du gjøre meg en tjeneste? Det et dokument på skrivebordet mitt som jeg vil at du skal levere til salgsavdelingen. Så klart. Hvilket dokument det? Jeg tror det I den blå konvolutten. Den blå konvolutten. Vel, det to blå konvolutter på pulten din. Ah, riktig. Det et rødt seil på det øvre høyre hjørnet. Den ene med et grønt seil dokumentet vi deler ut på rekrutteringsorientering. Den med rødt seil. Ok, har den. Flott. Så vennligst lever den til salgsavdelingen innen 13.00 og sørg for å sende det direkte til lederen. Du kjenner han, ikke sant? Ja, jeg har møtt og snakket med han flere ganger. Bra. Og kan du levere den andre konvolutten til HR-avdelingen? Ja, null problem. En kvinne ringer en restaurant på telefonen. På hvilket bord spiste hun lunsj? Hei, hvordan kan jeg hjelpe deg? Jeg spiste lunsj der for en stund siden, og jeg tror jeg la igjen skjerfet mitt. Du la igjen skjerfet på bordet? Husker du hvor du satt? Jeg skal gå og se etter det. Vel, det var bak I restauranten. Var du I røykeområdet eller I ikke-røykeområdet? Ikke-røykeområdet. Satt du ved disken eller bordet? Jeg satt ved et bord for 4 personer. All right, da skal jeg gå og se. Vennligst vent et øyeblikk. Tusen takk skal du ha. På hvilket bord spiste hun lunsj? En kvinne ringer en restaurant på telefonen. På hvilket bord spiste hun lunsj? Hei, hvordan kan jeg hjelpe deg? Jeg spiste lunsj der for en stund siden, og jeg tror jeg la igjen skjerfet mitt. Du la igjen skjerfet på bordet? Husker du hvor du satt? Jeg skal gå og se etter det. Vel, det var bak I restauranten. Var du I røykeområdet eller I ikke-røykeområdet? Ikke-røykeområdet. Satt du ved disken eller bordet? Jeg satt ved et bord for 4 personer. All right, da skal jeg gå og se. Vennligst vent et øyeblikk. Tusen takk skal du ha. En mann leter etter en leilighet. Hvilken leilighet kommer han til å velge? Unnskyld meg, jeg leter etter en leilighet I dette området. Kan du vise meg noen plantegninger? Ja visst, dette for en singelperson? Nei, jeg kommer til å bo med kona mi. Jeg vil ha en stue, et soverom og et studie. Ok, hva med denne? Det to rom pluss en stue. Skjønt, det kan være litt støyende fordi den ligger I nærheten av en stor vei. Jeg skjønner. Jeg jobber vanligvis hjemme, så jeg trenger et rolig sted. Og jeg foretrekker en firkantformet stue. Vel, hva med denne? Den ligger et stykke langt fra stasjonen, men I et rolig boligområde. Det to rom og en stue, men et av rommene litt smalt. Vi har ikke så mye ting, så denne kan kanskje være nok for oss. Vi kan vise deg en annen leilighet som to store rom, men ligger mye lenger fra stasjonen. Nei takk. Jeg vil gjerne gå og se den andre du viste meg. Hvilken leilighet kommer han til å velge? En mann leter etter en leilighet. Hvilken leilighet kommer han til å velge? Unnskyld meg. Jeg leter etter en leilighet I dette området. Kan du vise meg noen plantegninger? Ja visst. Dette for en singelperson? Nei, jeg kommer til å bo med kona mi. Jeg vil ha en stue, et soverom og et studie. Ok, hva med denne? Det to rom pluss en stue. Skjønt, det kan være litt støyende fordi den ligger I nærheten av en stor vei. Jeg skjønner. Jeg jobber vanligvis hjemme. Så jeg trenger et rolig sted, og jeg foretrekker en firkantformet stue. Vel, hva med denne? Den ligger et stykke langt fra stasjonen, men I et rolig boligområde. Det to rom og en stue, men et av rommene litt smalt. Vi har ikke så mye ting,
så denne kan kanskje være nok for oss. Vi kan vise deg en annen leilighet som har to store rom, men ligger mye lenger fra stasjonen. Nei takk. Jeg vil gjerne gå og se den andre du viste meg. En kvinne bestiller en bursdagskake. Hvilken kake kommer hun til å bestille? Unnskyld meg, jeg vil gjerne bestille en bursdagskake til datteren min. Flott. Kan du fortelle meg hva slags type kake du ser etter? Datteren min liker sjokolade, så jeg tror en sjokoladekake ville være bra, og kan du putte jordbær på den? Absolutt. Vi har runde og firkantede kaker. Hvilken foretrekker du? En rund en, takk. Ok. Hvor gammel blir datteren din? Hun blir 12 år. Ok. Da skal vi få 12 stearinlys klare. Vil du skrive en melding? Ja, vær så snill og skriv gratulerer med dagen. All right. Og vil du ha det skrevet i rosa? I så fall vil vi sette det på en hvit plate. Eller så kan vi skrive det i hvitt, og sette det på en rosa plate. Vennligst skriv det i rosa og sett det på en hvit plate. Hvilken kake kommer hun til å bestille? En kvinne bestiller en bursdagskake. Hvilken kake kommer hun til å bestille? Unnskyld meg, jeg vil gjerne bestille en bursdagskake til datteren min. Flott. Kan du fortelle meg hva slags type kake du ser etter? Datteren min liker sjokolade, så jeg tror en sjokoladekake ville være bra, og kan du putte jordbær på den? Absolutt. Vi har runde og firkantede kaker. Hvilken foretrekker du? En rund en, takk. Ok. Hvor gammel blir datteren din? Hun blir 12 år. Ok. Da skal vi få 12 stearinlys klare. Vil du skrive en melding? Ja, vær så snill og skriv gratulerer med dagen. All right. Og vil du ha det skrevet i rosa? I så fall vil vi sette det på en hvit plate. Eller så kan vi skrive det i hvitt, og sette det på en rosa plate. Vennligst skriv det i rosa og sett det på en hvit plate. En mann og en kvinne snakker om tidsplanen for flytting. Når kommer de til å flytte? Jeg tror vi burde bestemme flyttedatoen og ringe et flyttebyrå. Ja, jeg så nettopp på noen flyttebyråer. Jeg vil ikke betale en masse penger. Jeg er enig. Dette byrået gir noen rabatter, som for eksempel hvis vi reserverer minst 1 måned før flyttedagen, gir de 10% rabatt. 1 måned før? Da må vi flytte etter 15. desember for å få rabatten. Ja, og det er en ytterligere rabatt hvis vi reserverer på en ukedag. En ukedag? Vel, jeg har et møte på mandag morgen, og utstillingen er på tirsdag og onsdag, så... Fredag ville være bra fordi vi kan organisere det nye huset over helgen. Ja, og vent, de sier 15% avslag mandag til torsdag, og 5% avslag på fredag. Åh, hva vil du gjøre? La oss få det så billig som mulig. Jeg vil bli ferdig med utstillingen til da uansett. Når kommer de til å flytte? En mann og en kvinne snakker om tidsplanen for flytting. Når kommer de til å flytte? Jeg tror vi burde bestemme flyttedatoen og ringe et flyttebyrå. Ja, jeg så nettopp på noen flyttebyråer. Jeg vil ikke betale en masse penger. Jeg er enig. Dette byrået gir noen rabatter, som for eksempel hvis vi reserverer minst 1 måned før flyttedagen, gir de 10% rabatt. 1 måned før? Da må vi flytte etter 15. desember for å få rabatten. Ja, og det er en ytterligere rabatt hvis vi reserverer på en ukedag. En ukedag? Vel, jeg har et møte på mandag morgen, og utstillingen er på tirsdag og onsdag, så... Fredag ville være bra fordi vi kan organisere det nye huset over helgen. Ja, og vent, de sier 15% avslag mandag til torsdag, og 5% avslag på fredag. Åh, hva vil du gjøre? La oss få det så billig som mulig. Jeg vil bli ferdig med utstillingen til da uansett.
You've just arrived at your destination, and you're attempting to exit the train station. Unfortunately, the exit you usually take is blocked by some ongoing renovations. A signboard is posted informing you of another route. How should you proceed? How should you proceed? The sign tells you to go back in the opposite direction, take the escalators up to the second floor, and turn right and take exit A. Gå tillbaka I motsatt riktning, ta rulltrapporna upp till andra etage. Ta til høyre og gå ut utgang A. You are at a train station reading a leaflet that you found at the train station. The leaflet is advertising a new shopping center that just opened. How do you get to the new shopping center? How do you get to the new shopping center? The leaflet says that you can use platform 4 or platform 2 if it's a Sunday to get to the new shopping center. Plattform 4 eller plattform 2 på søndager. En mann shopper under et røverkjøpsalg. Hva og hvor mye kommer han til å kjøpe? Unnskyld, denne skjorten kun tilgjengelig I et sett med 3 stykker? Vi kan selge separat, men det kommer til å bli dyrere per skjorte. All right. Vel, jeg trenger ikke 3 av den samme skjorta. Hva burde jeg gjøre? Hvis du kjøper dette settet med 3 slips I tillegg, kan vi gi deg en rabatt på skjortene slik at du får 3 for prisen av 1. Jeg skjønner. Et sett med 3 slips, og jeg får et sett med 3 skjorter for prisen av 1. Det riktig. Ok, jeg gir de 2 andre skjortene til noen andre. God idé. Det en eksepsjonell sparing. Hva og hvor mye kommer han til å kjøpe? En mann shopper under et røverkjøpsalg. Hva og hvor mye kommer han til å kjøpe? Unnskyld, denne skjorten kun tilgjengelig I et sett med 3 stykker? Vi kan selge separat, men det kommer til å bli dyrere per skjorte. All right. Vel, jeg trenger ikke 3 av den samme skjorta. Hva burde jeg gjøre? Hvis du kjøper dette settet med 3 slips I tillegg, kan vi gi deg en rabatt på skjortene slik at du får 3 for prisen av 1. Jeg skjønner. Et sett med 3 slips, og jeg får et sett med 3 skjorter for prisen av 1. Det riktig. Ok. Jeg gir de 2 andre skjortene til noen andre. God idé. Det en eksepsjonell sparing. En kvinne gir en rapport om salg av vesker. Hvilken veske var bestselgende? Her rapporten om våre kvinnevesker som vi akkurat lanserte forrige måned. Først av alt angående farge, så var svart nummer 1, og den etterfulgt av hvit og himmelblå. Gul solgte ikke veldig bra. Gul solgte ikke bra, nei. Hva med formen? Veskene I større størrelse solgte mer enn de små. Vesker som du kan putte A4-notatbøker eller blader I var de mest populære. Ok. Angående håndtakene, så var skinn mer populær enn kjeden. Jeg skjønner. Det ser ut som vesker som kan gå med en formell stil, selge mer. Det stemmer, så jeg tror vi bør bruke roligere farger som beige eller brun for vår nye kolleksjon. Ok da. La oss gå for beige for den neste nye fargen. Du kan stoppe produksjonen av gule vesker. Ok.
Hvilken væske var bestsellende? En kvinne gir en rapport om salg av væsker. Hvilken væske var bestsellende? Her er rapporten om våre kvinnevæsker som vi akkurat lanserte forrige måned. Først av alt angående farge, så var svart nummer en, og den er etterfulgt av hvit og himmelblå. Gul solgte ikke veldig bra. Gul solgte ikke bra, nei. Hva med formen? Væskene i større størrelse solgte mer enn de små. Væsker som du kan putte A4-notatbøker eller blader i, var de mest populære. Ok. Angående håndtakene, så var skinn mer populær enn kjeden. Jeg skjønner. Det ser ut som væsker som kan gå med en formell stil, selge mer. Det stemmer, så jeg tror vi bør bruke roligere farger som beige eller brun for vår nye kolleksjon. Ok da. La oss gå for beige for neste nye fargen. Du kan stoppe produksjonen av gule væsker. Ok. En mann ringer et sykehus. Når er helsekontroll tilgjengelig på sykehuset? Unnskyld, jeg ville gjerne hatt en reservasjon for en helsekontroll. Visst, helsekontroller er kun tilgjengelig på mandager, onsdager og lørdager, forskjellig fra normale undersøkelser. Hvilken dag ønsker du? Er denne lørdagen tilgjengelig? Ja, det er den. Vi har bare åpent om morgenen på lørdager. Er det ok? Bare morgen? Det blir litt vanskelig. Hvor lenge har dere åpent på ukedager? Vi har åpent til klokka 6 på mandager og 8 på onsdager. Jeg skjønner. Når åpner dere på morgenen? Vi åpner klokka 8. Alt er reservert på morgenen neste uke, men hvis du kan vente til uken etter neste, er både mandag og onsdag tilgjengelig fra 8. Ok. Jeg ringer tilbake etter at jeg har sjekket timeplanen min. Den er grei. Når er helsekontroll tilgjengelig på sykehuset? En mann ringer et sykehus. Når er helsekontroll tilgjengelig på sykehuset? Unnskyld, jeg ville gjerne hatt en reservasjon for en helsekontroll. Visst, helsekontroller er kun tilgjengelig på mandager, onsdager og lørdager, forskjellig fra normale undersøkelser. Hvilken dag ønsker du? Er denne lørdagen tilgjengelig? Ja, det er den. Vi har bare åpent om morgenen på lørdager. Er det ok? Bare morgen? Det blir litt vanskelig. Hvor lenge har dere åpent på ukedager? Vi har åpent til klokka 6 på mandager og 8 på onsdager. Jeg skjønner. Når åpner dere på morgenen? Vi åpner klokka 8. Alt er reservert på morgenen neste uke, men hvis du kan vente til uken etter neste, er både mandag og onsdag tilgjengelig fra 8. Ok, jeg ringer tilbake etter at jeg har sjekket timeplanen min. Den er grei. En mann plukker opp sin venninnes datter. Hvem av dem er datteren hennes? Beklager å forstyrre deg, men kan du være så snill å plukke opp datteren min? Klart. Kjenner hun meg? Ja, hun har sett deg på bilder, så hun burde kunne kjenne deg igjen. Ok. Hvordan ser hun ut? Håret hennes er svart og krøllete. Hun er slank og høyere enn gjennomsnittet. Ok. Noe mer? Hun sa at hun kommer til å ha på seg hatten jeg ga henne. Den er hvit og har et svart bånd. Det hørtes lett ut å finne. Ok, jeg drar og plukker henne opp nå. Takk. Hvem av dem er datteren hennes? En mann plukker opp sin venninnes datter. Hvem av dem er datteren hennes? Beklager å forstyrre deg, men kan du være så snill å plukke opp datteren min? Klart. Kjenner hun meg? Ja, hun har sett deg på bilder, så hun burde kunne kjenne deg igjen. Ok. Hvordan ser hun ut? Håret hennes er svart og krøllete. Hun er slank og høyere enn gjennomsnittet. Ok. Noe mer? Hun sa at hun kommer til å ha på seg hatten jeg ga henne. Den er hvit og har et svart bånd. Det hørtes lett ut å finne. Ok, jeg drar og plukker henne opp nå. Takk. En mann snakker med en kvinne om lommeboka si. Hvor kommer han til å lete etter lommeboka si? Å nei, jeg kan ikke finne lommeboka mi. Jeg må ha lagt den igjen et sted.
Hva? Husker du når du brukte den sist? Nei, jeg husker ikke. Vel, la oss prøve å tenke på hvor du har vært I dag. Ok. Først gikk jeg for å se en film med vennen min. Vi gikk til en kafé etter det, men vennen min betalte for meg, så jeg rørte ikke lommeboka mi. Men husker du om du brukte den da du kjøpte kinobilletten? Ja, og vi dro til treningsstudioet. Etter det la jeg merke til at jeg ikke hadde den med meg. Brukte du penger på treningsstudioet? Nei, fordi medlemskapsavgiften ble automatisk betalt fra bankkontoen min hver måned. Og jeg husker at jeg kjøpte en flaske juice fra automaten. Ok, så la oss gå dit og se etter den. Hvor kommer han til å lete etter lommeboka si? En mann snakker med en kvinne om lommeboka si. Hvor kommer han til å lete etter lommeboka si? Å nei, jeg kan ikke finne lommeboka mi. Jeg må ha lagt den igjen et sted. Hva? Husker du når du brukte den sist? Nei, jeg husker ikke. Vel, la oss prøve å tenke på hvor du har vært I dag. Ok. Først gikk jeg for å se en film med vennen min. Vi gikk til en kafé etter det, men vennen min betalte for meg, så jeg rørte ikke lommeboka mi. Men husker du om du brukte den da du kjøpte kinobilletten? Ja, og vi dro til treningsstudioet. Etter det la jeg merke til at jeg ikke hadde den med meg. Brukte du penger på treningsstudioet? Nei, fordi medlemskapsavgiften ble automatisk betalt fra bankkontoen min hver måned. Og jeg husker at jeg kjøpte en flaske juice fra automaten. Ok, så la oss gå dit og se etter den. You're reading an event guide and are going to see an upcoming art event. What does the guide say about bringing food to the event? What does the guide say about bringing food to the event? The description reads that if you bring your own food or drinks, they will be confiscated. Hvis du tar med din egen mat eller drikke, vil de bli konfiskert. You're planning to buy an instant meal. How much water do you add, and what do you do once it's added? How much water do you add, and what do you do once it's added? You add 100 cc's of boiling water, wait 3 to 5 minutes, then stir the contents. Legg til 100 cc kokende vann. Vent 3 to 5 minutter, deretter rør innholdet. You're at the clothing store and want to try on a few shirts. How many items are allowed in the fitting room?
How many items are allowed in the fitting room? The notice says that a maximum of 3 items per customer are permitted inside the fitting room. Maximalt 3 plagg per kunde är tillåtet inne I prövrummet. En manlig och en kvinnlig student snackar medan de ser på timeplanen för klasserna sina. Välj den manliga studentens timeplan för dagen med möte. Vi har nødt til å ha et møte angående vår neste gruppepresentasjon. Sant. Når du ledig? Jeg kommer på skolen på mandager, onsdager og torsdager. Da vil enten onsdager eller torsdager fungere for oss begge, siden jeg her på tirsdager, onsdager og torsdager. Hva med torsdag ettermiddag da? På torsdager har jeg forelesninger til tredje periode. Jeg kan rekke det etter tredje periodes økonomiklasse, skjønt. Men så har jeg deltidsjobb fra klokka 5, så jeg vil bare være ledig for 1 time. Det hørtes litt for kort ut. Hva med onsdag da? Unntatt moderne historie I andre periode og internasjonal jus I fjerde periode, jeg ledig. Jeg skjønner. Jeg har asiatisk historie I tredje periode, og så har jeg deltidsjobb på kvelden. Hva med møtes tidlig på morgen og snakke frem til andre periode starter? Vel, jeg ikke en morgenperson. Hvorfor møtes vi ikke på torsdag? Jeg endrer skiftet mitt til en annen dag. Ok. Vennligst kom til kafeteria når klassen over. Velg den mannlige studentens timeplan for dagen med møte. En mannlig og en kvinnelig student snakker mens de ser på timeplanen for klassene sine. Velg den mannlige studentens timeplan for dagen med møte. Vi har nødt til å ha et møte angående vår neste gruppepresentasjon. Sant. Når du ledig? Jeg kommer på skolen på mandager, onsdager og torsdager. Da vil enten onsdager eller torsdager fungere for oss begge, siden jeg her på tirsdager, onsdager og torsdager. Hva med torsdag ettermiddag da? På torsdager har jeg forelesninger til tredje periode. Jeg kan rekke det etter tredje periodes økonomiklasse, skjønt. Men så har jeg deltidsjobb fra klokka 5, så jeg vil bare være ledig for 1 time. Det hørtes litt for kort ut. Hva med onsdag da? Unntatt moderne historie I andre periode og internasjonal jus I fjerde periode, jeg ledig. Jeg skjønner. Jeg har asiatisk historie I tredje periode, og så har jeg deltidsjobb på kvelden. Hva med møtes tidlig på morgen og snakke frem til andre periode starter? Vel, jeg ikke en morgenperson. Hvorfor møtes vi ikke på torsdag? Jeg endrer skiftet mitt til en annen dag. Ok. Vennligst kom til kafeteria når klassen over. En mann og en kvinne snakker mens de ser på et bilde. Hvem kvinnens yngre bror? Jeg hørte du har en tvillingbror. Det visste jeg ikke. Ja, men folk sier at vi ikke ser like ut. Se, broren min I dette bildet, men kan du skjelne hvem som han? Vel, jeg ser ingen som ser ut som deg. Kanskje han med kapsen? Nei, ikke han. Han har svart hår akkurat som meg. Vel, han høye her da? Nei, han ikke så høy. Jeg kan fortsatt ikke finne han. Dere ser virkelig ikke like ut. Jeg vet. Kanskje brillene gjør det vanskeligere. Briller? Han her andre fra venstre? Du fant han. Ligner jeg på han? Nei, ikke egentlig. Hvem kvinnens yngre bror? En mann og en kvinne snakker mens de ser på et bilde. Hvem kvinnens yngre bror?
Jeg hørte du har en tvillingbror. Det visste jeg ikke. Ja, men folk sier at vi ikke ser like ut. Se, broren min i dette bildet, men kan du skjelne hvem som han? Vel, jeg ser ingen som ser ut som deg. Kanskje han med kapsen? Nei, ikke han. Han har svart hår akkurat som meg. Vel, han høye her da? Nei, han ikke så høy. Jeg kan fortsatt ikke finne han. Dere ser virkelig ikke like ut. Jeg vet. Kanskje brillene gjør det vanskeligere. Briller? Han her andre fra venstre? Du fant han. Ligner jeg på han? Nei, ikke egentlig. En mann og en kvinne snakker mens de ser på en avstemning angående barns favorittfag. Hvilken grafisk fremstilling viser resultatene for 15 år gamle barn? Hei, se på denne artikkelen. Den handler om de tre mest populære fagene blant 10 år gamle barn og 15 år gamle barn. Å, la meg se. Å, kroppsøving på topp på 10 år gamle barn sin liste. Kroppsøving fortsatt populært, selv om jeg har hørt at barn i disse dager bruker mindre tid på sport. Ja, og musikk kom på andre. Ja, det mest populære faget blant 15 år gamle barn historie. Når man blir 15 år gammel, blir man interessert i andre fag enn da man var 10 år gammel. Sant. Og politikk kom på andre. Informasjonsteknologi var rangert som tredje, men det var ikke engang et skolefag da vi var på den alderen. Hva var det tredje mest populære faget blant 10 år gamle barn forresten? La meg se. Å, det var kunst. Jeg lurer på om de designer ting ved hjelp av dataprogramvare i disse dager. Hvilken grafisk fremstilling viser resultatene for 15 år gamle barn? En mann og en kvinne snakker mens de ser på en avstemning angående barns favorittfag. Hvilken grafisk fremstilling viser resultatene for 15 år gamle barn? Hei, se på denne artikkelen. Den handler om de tre mest populære fagene blant 10 år gamle barn og 15 år gamle barn. Å, la meg se. Å, kroppsøving på topp på 10 år gamle barn sin liste. Kroppsøving fortsatt populært, selv om jeg har hørt at barn i disse dager bruker mindre tid på sport. Ja, og musikk kom på andre. Ja, det mest populære faget blant 15 år gamle barn historie. Når man blir 15 år gammel, blir man interessert i andre fag enn da man var 10 år gammel. Sant. Å, politikk kom på andre. Informasjonsteknologi var rangert som tredje, men det var ikke engang et skolefag da vi var på den alderen. Hva var det tredje mest populære faget blant 10 år gamle barn forresten? La meg se. Å, det var kunst. Jeg lurer på om de designer ting ved hjelp av dataprogramvare i disse dager. TV-en sender værmeldinga. Hvilken værmeldinga for den kommende uka? Her værmeldinga for den kommende uka. I den første halvdelen av uka vil det generelt være mange dager med sol, selv om det kan bli skyet fra 10 til 10. I den andre halvdelen av uka vil skyene trolig spre seg, og det vil regne noen steder. I midten av uka, når været forverres, vil det være noen stormer. Den maksimale temperaturen vil være den samme som det gjennomsnittlige år, og det vil være omtrent 20 grader i den første halvdelen av uka. Senere i uka vil temperaturen være lavere enn det gjennomsnittlige år, og vil synke fra 18 grader til 15 grader. Minimumtemperaturen vil fortsette å være 7-8 grader, som litt lavere enn normalt. Det vil bli en solrik søndag i morgen, og det vil bli perfekt vær for en ferie. Hvilken værmeldinga for den kommende uka? TV-en sender værmeldinga. Hvilken værmeldinga for den kommende uka?
Her værmeldingen for den kommende uka. I den første halvdelen av uka vil det generelt være mange dager med sol, selv om det kan bli skyet fra tid til tid. I den andre halvdelen av uka vil skyene trolig spre seg, og det vil regne noen steder. I midten av uka, når været forverres, vil det være noen stormer. Den maksimale temperaturen vil være den samme som det gjennomsnittlige år, og det vil være omtrent 20 grader i den første halvdelen av uka. Senere i uka vil temperaturen være lavere enn det gjennomsnittlige år, og vil synke fra 18 grader til 15 grader. Minimumtemperaturen vil fortsette å være 7-8 grader, som litt lavere enn normalt. Det vil bli en solrik søndag i morgen, og det vil bli perfekt vær for en ferie. En leveringsperson snakker til en resepsjonist. Hva vil leveringspersonen gjøre senere? Velg det uriktige svaret. Hallo, jeg har en levering for HR og regnskapsavdelingen. Takk. Begge i fjerde etasje. Jeg skjønner. Jeg må også plukke opp noe fra salgsavdelingen. Salgsavdelingen har første og andre divisjon. Hvilken det? La meg se. Det andre divisjon. Salgsavdelingens andre divisjon i andre etasje. Det en intercom ved inngangen, så vennligst ring personen du leter etter. Jeg skjønner. Kan jeg bruke heisen over der til å gå opp? Jeg lei for det, men heisen midlertidig ute av drift for sikkerhetskontroll. Har du noe imot å bruke trappen over der? Ikke i det hele tatt. Tusen takk skal du ha. Hva vil leveringspersonen gjøre senere? Velg det uriktige svaret. En leveringsperson snakker til en resepsjonist. Hva vil leveringspersonen gjøre senere? Velg det uriktige svaret. Hallo, jeg har en levering for HR og regnskapsavdelingen. Takk. Begge i fjerde etasje. Jeg skjønner. Jeg må også plukke opp noe fra salgsavdelingen. Salgsavdelingen har første og andre divisjon. Hvilken det? La meg se. Det andre divisjon. Salgsavdelingens andre divisjon i andre etasje. Det en intercom ved inngangen, så vennligst ring personen du leter etter. Jeg skjønner. Kan jeg bruke heisen over der til å gå opp? Jeg lei for det, men heisen midlertidig ute av drift for sikkerhetskontroll. Har du noe imot å bruke trappen over der? Ikke i det hele tatt. Tusen takk skal du ha. After paying for your shirt, you notice the return policy is printed on the receipt. What items are excluded from the return policy? What items are excluded from the return policy? The sentence means, please note that all sale items are excluded from this policy and are non-returnable. Vær oppmerksom på at alle varer på salg utelatt fra disse reglene og kan ikke byttes. With your receipt, you also received a coupon. Where do you have to present the coupon?
Where do you have to present the coupon? It says, present this coupon at the counter at the time of purchase to receive a 20% discount off all items. Presenter denne kupongen I kassen ved kjøpstidspunkt for å motta en 20% rabatt på alle varer. Want to speak real Norwegian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at norwegianclass101.com. En mann rapporterer salgsresultatene til bedriften hans på et møte. Hvilke to diagrammer bruker han I presentasjonen? Vennligst se på utskriften. Diagrammet til venstre viser selskapets omsetning de siste tre årene og salgsprognosen hittil I år. Diagrammet til høyre viser omsetningen måned for måned fram til oktober I år. Se på diagrammet til venstre. Det viser at omsetning har økt stadig de siste tre årene. Hvis vi klarer å fortsette å øke omsetningen vår, så skal totalomsetningen til I år vise seg økning sammenlignet med I fjor. Se deretter på diagrammet til høyre. Dette diagrammet viser at kampanjen vi hadde I april og august var ganske effektive. Skjønner. Men omsetningen vår gikk ned I mai og september etter kampanjene. Ja, men denne typen rekyl uunngåelig. Jeg forventer at omsetningen til I år skal vise en økning I forhold til I fjor, hvis vi klarer å fortsette å øke omsetningen vår hver måned. Hvilke to diagrammer bruker han I presentasjonen? En mann rapporterer salgsresultatene til bedriften hans på et møte. Hvilke to diagrammer bruker han I presentasjonen? Vennligst se på utskriften. Diagrammet til venstre viser selskapets omsetning de siste tre årene og salgsprognosen hittil I år. Diagrammet til høyre viser omsetningen måned for måned fram til oktober I år. Se på diagrammet til venstre. Det viser at omsetning har økt stadig de siste tre årene. Hvis vi klarer å fortsette å øke omsetningen vår, så skal totalomsetningen til I år vise seg økning sammenlignet med I fjor. Se deretter på diagrammet til høyre. Dette diagrammet viser at kampanjen vi hadde I april og august var ganske effektive. Skjønner. Men omsetningen vår gikk ned I mai og september etter kampanjene. Ja, men denne typen rekyl uunngåelig. Jeg forventer at omsetningen til I år skal vise en økning I forhold til I fjor, hvis vi klarer å fortsette å øke omsetningen vår hver måned. En mann blir medlem av en idrettsklubb og får opplysninger om klubben sine regler. Hvilket medlemskap skal han velge? La meg begynne med å forklare de ulike medlemskapene I klubben vår som beskrives I denne brosjyren. Vanlige medlemmer får bruke treningssenteret og svømmebassenget når de vil. Men vi tilbyr også morgenmedlemskap, der folk kan bruke anleggene om morgenen, og kveldsmedlemskap for folk som bare har lyst til å komme om kvelden. Hvilke timer kan morgenmedlemmer bruke anleggene? Morgenmedlemmer får bruke anleggene fra klokka 6 til klokka 10 om morgenen. Kveldsmedlemmer får bruke dem fra klokka 6 til klokka 11 om kvelden. Skjønner. Så morgenmedlemmer får bruke anleggene på vei til jobben. Akkurat. Morgenmedlemskap populært blant folk som jobber fra 8 til 4. I tillegg tilbyr vi også medlemskap kun til gymmen eller kun til bassenget hvis du bare har lyst til å bruke ett av dem. Jeg har lyst til å bruke både gymmen og bassenget. Jeg tror jeg kommer til å bruke gymmen om morgenene før jeg drar på jobb, og så bruke bassenget I helgen. Har dere et medlemskap som dekker morgenen om ukedagene og hele dagen I helgen? Beklager. Et slikt medlemskap har vi ikke. Ok, jeg tror ikke jeg klarer å stå opp så tidlig I helgen, så jeg tar dette medlemskapet. Hvilket medlemskap skal han velge? En mann blir medlem av en idrettsklubb og får opplysninger om klubben sine regler. Hvilket medlemskap skal han velge? La meg begynne med å forklare de ulike medlemskapene I klubben vår som beskrives I denne brosjyren. Vanlige medlemmer får bruke treningssenteret og svømmebassenget når de vil. Men vi tilbyr også morgenmedlemskap, der folk kan bruke anleggene om morgenen,
og kveldsmedlemskap for folk som bare har lyst til å komme om kvelden. Hvilke timer kan morgenmedlemmer bruke anleggene? Morgenmedlemmer får bruke anleggene fra klokka 6 til klokka 10 om morgenen. Kveldsmedlemmer får bruke dem fra klokka 6 til klokka 11 om kvelden. Skjønner, så morgenmedlemmer får bruke anleggene på vei til jobben. Akkurat. Morgenmedlemskap er populært blant folk som jobber fra 8 til 4. I tillegg tilbyr vi også medlemskap kun til gymmen eller kun til bassenget hvis du bare har lyst til å bruke ett av dem. Jeg har lyst til å bruke både gymmen og bassenget. Jeg tror jeg kommer til å bruke gymmen om morgenene før jeg drar på jobb, og så bruke bassenget i helgen. Har dere et medlemskap som dekker morgenen om ukedagene og hele dagen i helgen? Beklager. Et slikt medlemskap har vi ikke. Ok, jeg tror ikke jeg klarer å stå opp så tidlig i helgen, så jeg tar dette medlemskapet. En kvinne snakker med en mann som jobber for et trykkeri. De snakker om brosjyren til et nytt produkt. Når er fristen til det første designutkastet til brosjyren? Vi har bestemt oss for å lansere det nye produktet den 15. oktober, og vi vil gjerne tilby dere kontrakten for å lage brosjyren. Tusen takk! Vi gleder oss veldig til å hjelpe dere med prosjektet. Kunne dere fortelle oss litt om tidsplanen? Når skal alt være ferdig? Med tanke på tida som trengs for å trykke brosjyren, vil vi helst ha brosjyrene klar til trykking i slutten av september. Ville det da være mulig å få det første designutkastet før midten av august? Tja, vi vil helst gi dere 3 designforslag som en del av det første utkastet. Så kan dere velge det forslaget som passer konseptet deres best. Etterpå lager vi den endelige designet basert på deres valg. Så det ville være veldig hjelpsomt hvis dere kunne gi oss 2 uker til slik at vi kan forberede oss til dette steget. Ok. Kanskje en måned er nok tid til å velge en av designene dere har laget, og så velge den endelige designen. Ok, vi regner med deg. Du er i gode hender. Designlaget vårt er det beste. Tusen takk. Når er fristen til det første designutkastet til brosjyren? En kvinne snakker med en mann som jobber for et trykkeri. De snakker om brosjyren til et nytt produkt. Når er fristen til det første designutkastet til brosjyren? Vi har bestemt oss for å lansere det nye produktet den 15. oktober, og vi vil gjerne tilby dere kontrakten for å lage brosjyren. Tusen takk! Vi gleder oss veldig til å hjelpe dere med prosjektet. Kunne dere fortelle oss litt om tidsplanen? Når skal alt være ferdig? Med tanke på tida som trengs for å trykke brosjyren, vil vi helst ha brosjyrene klar til trykking i slutten av september. Ville det da være mulig å få det første designutkastet før midten av august? Tja, vi vil helst gi dere 3 designforslag som en del av det første utkastet. Så kan dere velge det forslaget som passer konseptet deres best. Etterpå lager vi den endelige designet basert på deres valg. Så det ville være veldig hjelpsomt hvis dere kunne gi oss 2 uker til slik at vi kan forberede oss til dette steget. Ok. Kanskje en måned er nok tid til å velge en av designene dere har laget, og så velge den endelige designen. Ok, vi regner med deg. Du er i gode hender. Designlaget vårt er det beste. Tusen takk. En kvinne ringer for å reservere billetter til et teaterstykke. Hvilke 2 seter fikk hun? Hallo, Den Nasjonale Scene. Jeg vil gjerne bestille 2 billetter til En folkefiende klokka 17:30 i kveld. Har dere billetter igjen? Ja, det har vi, men dessverre ikke sammen. Hvis ikke det er et problem, kan du få 2 som ikke er ved siden av hverandre. Ok, det går fint. Har du noen spesielle ønsker? Tja, har dere noen seter ved midtgangen? Ja, vi har et sete på venstre siden av midtseksjonen, og til høyre for det, 3 seter bortenfor, har vi 1 ledig sete til. På siden? Ok, da vil jeg reservere sete ved gangen. Absolutt. Hva med det andre? Har dere noen seter i midten? Det eneste setet i midten som vi har igjen er fra 1. til 3. rad. Jeg tror det er litt nær scenen. Jeg er ikke så vilt begeistret for å få skink i nakken. Denne salen er forholdsvis liten, så jeg tror du vil få en fin opplevelse selv om du sitter på enden av raden og på siden. Sier du det? Da tar jeg det som du nevnte tidligere på venstre side.
Hvilke to seter fikk hun? En kvinne ringer for å reservere billetter til et teaterstykke. Hvilke to seter fikk hun? Hallo, den nasjonale scene. Jeg vil gjerne bestille to billetter til en folkefine klokka 17:30 i kveld. Har dere billetter igjen? Ja, det har vi, men dessverre ikke sammen. Hvis ikke det et problem, kan du få to som ikke ved siden av hverandre. Ok, det går fint. Har du noen spesielle ønsker? Tja, har dere noen seter ved midtgangen? Ja, vi har et sete på venstre siden av midtseksjonen, og til høyre for det, tre seter bortenfor, har vi et ledig sete til. På siden? Ok, da vil jeg reservere sete ved gangen. Absolutt. Hva med det andre? Har dere noen seter i midten? Det eneste setet i midten som vi har igjen fra første til tredje rad. Jeg tror det litt nær scenen. Jeg ikke så vilt begeistret for å få skink i nakken. Denne salen forholdsvis liten, så jeg tror du vil få en fin opplevelse selv om du sitter på enden av raden og på siden. Sier du det? Da tar jeg det som du nevnte tidligere på venstre side. En mann og en kvinne forbereder seg på en presentasjon som du skal gi i morgen på kontoret. Hva skal kvinna sjekke etter at samtalen slutt? Ok, jeg tror vi nesten klare for presentasjonen i morgen. Det gjenstår bare noen få ting. Møtet begynner klokka 9 på slaget, så kan du dobbeltsjekke møterommet i dag. Jepp. Jeg har allerede sjekket rommet. Ok, topp. Har du forsikret for at prosjektoren funker greit? Å, jeg skulle sjekke prosjektøren i morgen tidlig når jeg har laptopen min. Nei, vi må sjekke den i dag. Vi har ikke tid til å fikse det i morgen hvis det oppstår et problem. Så sørg for at du sjekker prosjektoren i dag. Det det viktigste, ok? Det skal jeg gjøre. Og lagde du kopi av utskriftene? Siri lager dem nå. Skal vi se, hva ellers? Og har du sjekket whiteboard-tavla? Ja, det har jeg. Av og til pennene tomme for blekk. Fikk du sjansen til å sjekke dem? Ikke enda, men jeg skal sørge for at jeg gjør det senere. Ja, sørg for at du gjør det i dag. Hva skal kvinna sjekke etter at samtalen slutt? En mann og en kvinne forbereder seg på en presentasjon som du skal gi i morgen på kontoret. Hva skal kvinna sjekke etter at samtalen slutt? Ok, jeg tror vi nesten klare for presentasjonen i morgen. Det gjenstår bare noen få ting. Møtet begynner klokka 9 på slaget, så kan du dobbeltsjekke møterommet i dag. Jepp. Jeg har allerede sjekket rommet. Ok, topp. Har du forsikret for at prosjektoren funker greit? Å, jeg skulle sjekke prosjektøren i morgen tidlig når jeg har laptopen min. Nei, vi må sjekke den i dag. Vi har ikke tid til å fikse det i morgen hvis det oppstår et problem. Så sørg for at du sjekker prosjektoren i dag. Det det viktigste, ok? Det skal jeg gjøre. Og lagde du kopi av utskriftene? Siri lager dem nå. Skal vi se, hva ellers? Og har du sjekket whiteboard-tavla? Ja, det har jeg. Av og til pennene tomme for blekk. Fikk du sjansen til å sjekke dem? Ikke enda, men jeg skal sørge for at jeg gjør det senere. Ja, sørg for at du gjør det i dag. You are aboard an express train where you're about to arrive at your next destination. Suddenly, the train slows and comes to an unexpected stop clearly short of the station. There are no instructions from the conductor. Concerned, you pick up and read the emergency instructions pamphlet aboard the train. According to the pamphlet, what should you do in this situation? According to the pamphlet, what should you do in this situation?
The pamphlet says that you should not attempt to exit the train because the train tracks are electrified. Instead, you should stay seated and wait for help. Bli sittende og vent på hjelp. You are at a train station platform where you are waiting for your train. There's a small pamphlet sitting on a display case about a new train that will be introduced next year. You decide to pick up and read the pamphlet. What is the main feature and the biggest advantage of the new train? What is the main feature and the biggest advantage of the new train? The main feature of the train is that it is propelled by magnetism. The biggest advantage is that it can reach twice the speeds of any train that runs on tracks. Dette toget løftes av magnetisk kraft. Det kan gå dobbelt så fort som tog på skinner. You just got off the train at the closest station to your friend's new house, where he's invited you to a party. Which exit should you use to get to your friend's new house? Which exit should you use to get to your friend's new house? Although exit A would normally have been the closest exit, it's currently under construction, so you should take exit B instead. Gå ut utgang B. En mann og en kvinne velger et hotell. Hvilket hotell kommer de til å velge? Vi må bestemme oss for et hotell for reisen vår neste måned. Ok, la oss sjekke på internettet. The Ocean Hotel er nærmest stranda. Det står $120 per natt per person, og du får en frokostbuffé. Hva med Pine Hotel? Det er $80 per natt. Jeg vil ikke kaste vekk for mye på overnattingssteder. Men Pine Hotel er langt fra stranda og fra sentrum, og det står at du må betale for wifi. Hva med Sunrise Hotel? Det koster vanligvis $140 per natt, men nå er de i gang med en kampanje, og vi kan få en natt for $90. Det er mellom stranda og sentrum, pluss den har gratis wifi. Høres bra ut. Å, vent, det står at avtalen bare er for neste uke. Åh. Det så jeg ikke. Så hva med dette stedet, Royal Hotel? Det ligger midt i sentrum og koster $100 per natt. Rommet ser ikke så fint ut, men de har gratis wifi. Ok, la oss reservere dette hotellet. Åh, det er allerede fullreservert. Filleren, da tror jeg det første er best. Er det fullt? Nei, det er ikke det. Flott! Hvilket hotell kommer de til å velge? En mann og en kvinne velger et hotell. Hvilket hotell kommer de til å velge? Vi må bestemme oss for et hotell for reisen vår neste måned. Ok, la oss sjekke på internettet. The Ocean Hotel er nærmest stranda.
Det står $120 per natt per person, og du får en frokostbuffet. Hva med Pine Hotel? Det $80 per natt. Jeg vil ikke kaste vekk for mye på overnattingssteder. Men Pine Hotel er langt fra stranda og fra sentrum, og det står at du må betale for wifi. Hva med Sunrise Hotel? Det koster vanligvis $140 per natt, men nå er de i gang med en kampanje, og vi kan få en natt for $90. Det er mellom stranda og sentrum, pluss den er gratis wifi. Høres bra ut. Å, vent, det står at avtalen bare er for neste uke. Å, det så jeg ikke. Så hva med dette stedet, Royal Hotel? Det ligger midt i sentrum og koster $100 per natt. Rommet ser ikke så fint ut, men de har gratis wifi. Ok, la oss reservere dette hotellet. Å, det er allerede fullreservert. Filleren, da tror jeg det første er best. Er det fullt? Nei, det er ikke det. Flott! En mann og en kvinne snakker om utformingen av møterommet. Hvordan kommer de til å arrangere bordene? La oss arrangere bordene for morgendagens møte. All right, skal vi sette alle bordene i midten av rommet slik at alle sitter rundt og møter hverandre? Nei, det kommer til å være en gruppeøkt først, så la oss skille bordene inn i fire seksjoner. Fire personer vil bli satt i hver gruppe. Ok, og jeg vil sette noen notatblokker og penner på hvert bord. Takk. Og vi vil ha en kort forklaring ved hjelp av prosjektor før starten av økten, så vi trenger en prosjektor her. All right. Og så skal vi bruke et whiteboard. Skal vi ikke? Er det greit at jeg setter whiteboardet ved siden av skjermen? Vel, hva med å sette whiteboardet på motsatt side av skjermen? La oss sette det bak i rommet. Jeg skjønner. Og husk å ta med alle ting tilbake etter møtet. Putt to bord sammen og sett dem i fire rader. Hvordan kommer de til å arrangere bordene? En mann og en kvinne snakker om utformingen av møterommet. Hvordan kommer de til å arrangere bordene? La oss arrangere bordene for morgendagens møte. All right, skal vi sette alle bordene i midten av rommet slik at alle sitter rundt og møter hverandre? Nei, det kommer til å være en gruppeøkt først, så la oss skille bordene inn i fire seksjoner. Fire personer vil bli satt i hver gruppe. Ok, og jeg vil sette noen notatblokker og penner på hvert bord. Takk. Og vi vil ha en kort forklaring ved hjelp av prosjektor før starten av økten, så vi trenger en prosjektor her. All right. Og så skal vi bruke et whiteboard. Skal vi ikke? Er det greit at jeg setter whiteboardet ved siden av skjermen? Vel, hva med å sette whiteboardet på motsatt side av skjermen? La oss sette det bak i rommet. Jeg skjønner. Og husk å ta med alle ting tilbake etter møtet. Putt to bord sammen og sett dem i fire rader. En mann og en kvinne snakker om kontorrekvisita. Hva vil mannen bestille? Du må sjekke beholdningen av kontorrekvisittene våre og bestille ting vi trenger en gang i måneden. La oss sjekke det sammen denne gangen med denne sjekklisten. Takk. Så la oss starte med papiret. Det ser ut som det bare er én boks igjen. Vi bruker masse papir hver dag, så la oss bestille to bokser til. Ok, skriveren er tom for fargeblekk. Bør vi bestille det? Å, det er ikke et problem fordi vi ikke skriver dokumenter i farger. Å, gjør dere ikke? Ok, ser det som noen markører for whiteboard har lite blekk igjen? Ja, de må byttes. Vi får en rabatt om vi bestiller et sett med fem markører, så la oss gjøre det. Ok, Og kan vi bestille en mus på samme tid? Min mus virker som den reagerer tregt. Vel, jeg tror det er fordi batteriet snart går tomt. La oss sjekke beholdningen av batterier og bestille dem hvis vi ikke har mange igjen. Klart. Vel, vi har tre batterier her. Du kan ta to av disse for musen din, men kjøp en sekspakning med batterier for å erstatte dem. Hva vil mannen bestille? En mann og en kvinne snakker om kontorrekvisita. Hva vil mannen bestille? Du må sjekke beholdningen av kontorrekvisittene våre og bestille ting vi trenger en gang i måneden.
La oss sjekke det sammen denne gangen med denne sjekklisten. Takk. Så la oss starte med papiret. Det ser ut som det bare en boks igjen. Vi bruker masse papir hver dag, så la oss bestille to bokser til. Ok. Skriveren tom for fargeblekk. Bør vi bestille det? Åh, det ikke et problem fordi vi ikke skriver dokumenter i farger. Åh, gjør dere ikke? Ok. Ser det som noen markører for whiteboard har lite blekk igjen? Ja, de må byttes. Vi får en rabatt om vi bestiller et sett med 5 markører, så la oss gjøre det. Ok. Åh, og kan vi bestille en mus på samme tid? Min mus virker som den reagerer tregt. Vel, jeg tror det fordi batteriet snart går tomt. La oss sjekke beholdningen av batterier og bestille dem hvis vi ikke har mange igjen. Klart. Vel, vi har 3 batterier her. Du kan ta 2 av disse for musen din, men kjøp en 6-pakning med batterier for å erstatte dem. En kvinne spør en mann i et besøkssenter om hvordan å komme seg til flyplassen. Hvor vil hun gå videre? Unnskyld meg, jeg vil gjerne dra til flyplassen. Kan du fortelle meg hvordan man kommer seg dit? Så klart. Det noen måter å komme seg dit. Hvis du bruker buss nummer 1, tar det omtrent 1,5 time til flyplassen, men gebyret det billigste. Hvis du bruker buss nummer 2, tar det omtrent 50 minutter fordi det en non-stop buss, men den går 1 gang i timen. Den litt dyrere. Jeg skjønner. Hva med drosjer? Ja, det en drosjeholdeplass foran dette besøkssenteret, og det tar omtrent 1 time. Men det kommer til å bli mye dyrere enn bussene, fordi de bruker motorveien, og de tar ekstra betalt for store bagasje. Åh, det forventet jeg ikke. Det for dyrt for meg. Forresten, kjøpte du noe på shoppingplaza under oppholdet? De tilbyr gratis busstransport fra plaza til flyplassen for kunder som gjort et kjøp. Wow, det visste jeg ikke. Jeg ikke kjøpt noe enda, men jeg hadde tenkt til å kjøpe suvenirer uansett. Da kan du bruke den. Hvor vil hun gå videre? En kvinne spør en mann i et besøkssenter om hvordan å komme seg til flyplassen. Hvor vil hun gå videre? Unnskyld meg, jeg vil gjerne dra til flyplassen. Kan du fortelle meg hvordan man kommer seg dit? Så klart. Det noen måter å komme seg dit. Hvis du bruker buss nummer 1, tar det omtrent 1,5 time til flyplassen, men gebyret det billigste. Hvis du bruker buss nummer 2, tar det omtrent 50 minutter fordi det en non-stop buss, men den går 1 gang i timen. Den litt dyrere. Jeg skjønner. Hva med drosjer? Ja, det en drosjeholdeplass foran dette besøkssenteret, og det tar omtrent 1 time. Men det kommer til å bli mye dyrere enn bussene, fordi de bruker motorveien, og de tar ekstra betalt for store bagasje. Åh, det forventet jeg ikke. Det for dyrt for meg. Forresten, kjøpte du noe på shoppingplaza under oppholdet? De tilbyr gratis busstransport fra plaza til flyplassen for kunder som gjort et kjøp. Wow, det visste jeg ikke. Jeg ikke kjøpt noe enda, men jeg hadde tenkt til å kjøpe suvenirer uansett. Da kan du bruke den. En kvinne og en leverandør snakker i telefonen. Hva det kvinnen kommer til å få først? Jeg trenger deg til å lage og levere noen flere genser i tide før salget neste måned. Ok. Hva trenger du? Vi trenger 1000 enheter av small røde gensere og 400 enheter av medium røde gensere. Og vi trenger også 600 enheter av small grønne gensere og 200 enheter av medium grønne gensere innen slutten av denne måneden. Røde og grønne gensere. Vi faktisk snart tomme for grønt garn, og vi må få det fra andre leverandører. Vi lager de røde genserne først. Nei, nei, nei. Vi må levere de røde og grønne genserne sammen, så vennligst lag så mange grønne genser som mulig. Ok. Jeg tror vi kan lage 200 enheter av grønne genser for nå. Hvilken størrelse trenger du først? Vi trenger small først. Beklager for den korte varselen, men vi trenger virkelig hjelpen din. Greit. Vi skal gjøre vårt beste. Vi skal levere de grønne genserne og alle de røde genserne. Hva det kvinnen kommer til å få først?
En kvinne og en leverandør snakker I telefonen. Hva det kvinnen kommer til å få først? Jeg trenger deg til å lage og levere noen flere genser I tide før salget neste måned. Ok. Hva trenger du? Vi trenger 1000 enheter av small røde gensere og 400 enheter av medium røde gensere. Og vi trenger også 600 enheter av small grønne gensere og 200 enheter av medium grønne gensere innen slutten av denne måneden. Røde og grønne gensere. Vi faktisk snart tomme for grønt garn, og vi må få det fra andre leverandører. Vi lager de røde genserne først. Nei, nei, nei. Vi må levere de røde og grønne genserne sammen, så vennligst lag så mange grønne genser som mulig. Ok. Jeg tror vi kan lage 200 enheter av grønne gensere for nå. Hvilken størrelse trenger du først? Vi trenger small først. Beklager for den korte varselen, men vi trenger virkelig hjelpen din. Greit. Vi skal gjøre vårt beste. Vi skal levere de grønne genserne og alle de røde genserne. You are at a train station where you're heading to the lost and found office to retrieve a lost passport. According to an email you received from the train company, what things do you need to provide to the staff? What things do you need to provide to the staff? The email says that you need to present proof of identification and to pay a small fee. Vise legitimasjon, betale en liten sum. You are exiting a train station when a big notice posted on the bulletin board catches your attention. The notice highlights permanent changes made to the train schedule. How will trains on Fridays be affected? How will trains on Fridays be affected? Trains on Fridays will now start at 6 a.m. and will end at 1 a.m. Starte klokken 6 og slutte klokken 1. En kvinne spør om sirkulasjonssystemet av materialer på biblioteket. Hvor mange materialer låner de ut om gangen? Unnskyld, kan du vise meg hvordan man låner bøker? Er det første gang du bruker dette biblioteket? Ja. Vel, da vil jeg forklare reglene til deg. På dette biblioteket kan du låne opp til 6 bøker og 5 CD-er eller DVD-er per person. Men du kan bare låne opp til 10 artikler totalt. Utlånsperioden 2 uker, og hvis du ønsker å forlenge perioden, vennligst forny den før den utløper. Kan jeg låne magasiner og aviser også? Du kan ikke låne aviser, men magasiner tilgjengelig med unntak av siste utgave. Kan jeg returnere dem via post? Vi kan ikke akseptere dem returnert I posten. Vennligst kom til dette biblioteket for å returnere dem.
Etter stengetid kan du putte dem i returboksen ved siden av inngangen, men ikke bruk returboksen hvis materialet ditt sent. Jeg skjønner. Tusen takk. Hvor mange materialer låner de ut om gangen? En kvinne spør om sirkulasjonssystemet av materialer på biblioteket. Hvor mange materialer låner de ut om gangen? Unnskyld, kan du vise meg hvordan man låner bøker? Er det første gang du bruker dette biblioteket? Ja. Vel, da vil jeg forklare reglene til deg. På dette biblioteket kan du låne opp til 6 bøker og 5 CD-er eller DVD-er per person. Men du kan bare låne opp til 10 artikler totalt. Utlånsperioden er 2 uker, og hvis du ønsker å forlenge perioden, vennligst forny den før den utløper. Kan jeg låne magasiner og aviser også? Du kan ikke låne aviser, men magasiner er tilgjengelige med unntak av siste utgave. Kan jeg returnere dem via post? Vi kan ikke akseptere dem returnert i posten. Vennligst kom til dette biblioteket for å returnere dem. Etter stengetid kan du putte dem i returboksen ved siden av inngangen, men ikke bruk returboksen hvis materialet ditt sent. Jeg skjønner. Tusen takk. En mann velger sin reiseforsikringsplan. Hvilken plan kommer han til å velge? Hva slags tur er det denne gangen? Hovedformålet er dykking. Siden jeg kommer til å ta med mitt eget utstyr, er jeg bekymret for at det blir stjålet mens jeg på reise. Jeg skjønner. Innbruddsforsikring er inkludert i hver plan vi har, men siden utstyr for dykking er en bestemt type bagasje, kan bare plan A dekke det. Eller du kan legge til en spesiell kontrakt angående dykkerutstyret til andre planer. Plan A er den dyreste, ikke sant? Hva er forskjellen mellom plan B og C? Ok, for eksempel, hvis du tilfeldigvis på et sykehus i utlandet, dekker plan B flybillettene for familien til å besøke deg. Plan C gjør ikke det. Jeg skjønner. Hvis jeg legger til en spesiell kontrakt for dykkerutstyr til plan B eller C, vil det være dyrere enn plan A? Det vil gjøre plan B litt dyrere, men plan C litt billigere. Ok. Forresten, er det noen plan som billigere enn plan C? Ja, vi har plan D, men denne dekker ikke bokostnadene i tilfelle flyet blir forsinket eller kansellert, så vi anbefaler ikke denne planen. Jeg skjønner. Jeg enig at jeg trenger den dekningen. Men jeg tror ikke jeg trenger dekningen for familien min sine flybilletter, så jeg tar denne planen med den spesielle kontrakten lagt ved. Hvilken plan kommer han til å velge? En mann velger sin reiseforsikringsplan. Hvilken plan kommer han til å velge? Hva slags tur er det denne gangen? Hovedformålet er dykking. Siden jeg kommer til å ta med mitt eget utstyr, er jeg bekymret for at det blir stjålet mens jeg på reise. Jeg skjønner. Innbruddsforsikring er inkludert i hver plan vi har, men siden utstyr for dykking er en bestemt type bagasje, kan bare plan A dekke det. Eller du kan legge til en spesiell kontrakt angående dykkerutstyret til andre planer. Plan A er den dyreste, ikke sant? Hva er forskjellen mellom plan B og C? Ok, for eksempel, hvis du tilfeldigvis på et sykehus i utlandet, dekker plan B flybillettene for familien til å besøke deg. Plan C gjør ikke det. Jeg skjønner. Hvis jeg legger til en spesiell kontrakt for dykkerutstyr til plan B eller C, vil det være dyrere enn plan A? Det vil gjøre plan B litt dyrere, men plan C litt billigere. Ok. Forresten, er det noen plan som billigere enn plan C? Ja, vi har plan D, men denne dekker ikke bokostnadene i tilfelle flyet blir forsinket eller kansellert, så vi anbefaler ikke denne planen. Jeg skjønner. Jeg enig at jeg trenger den dekningen. Men jeg tror ikke jeg trenger dekningen for familien min sine flybilletter, så jeg tar denne planen med den spesielle kontrakten lagt ved. En kvinne rapporterer til sjefen sin om resultatene av spørreskjemaet. Hvilken graf representerer de ansatte fra B-filialen? Vi spurte 200 ansatte forrige uke om å svare på spørreundersøkelsene om deres treningsvaner. Spørsmålet var om hvor mange timer de trener på en uke, og her resultatet. Telte du opp resultatene fra A- og B-filialene separat? Ja. Og vi hadde 4 alternativer. Mindre enn 1 time, rundt 1-2 timer, rundt 3-5 timer, og 6 timer eller mer.
Så i begge filialene svarte de fleste rundt 1-2 timer. Ser ut som de trener en gang i uka. Ja, det nest største alternativet var ca. 3-5 timer for filial A, men mindre enn 1 time for filial B. Ikke engang 10% av de ansatte i filial B trener mer enn 6 timer. Det stemmer. Så jeg tenkte vi burde holde et idrettsarrangement som alle kan delta på. Det en god idé. Det vil gi de ansatte en god sjanse til å samhandle med hverandre også. Jeg gir ansvaret for arrangementet til deg. Ok, jeg skal gjøre mitt beste. Hvilken graf representerer de ansatte fra B-filialen? En kvinne rapporterer til sjefen sin om resultatene av spørreskjemaet. Hvilken graf representerer de ansatte fra B-filialen? Vi spurte 200 ansatte forrige uke om å svare på spørreundersøkelsene om deres treningsvaner. Spørsmålet var om hvor mange timer de trener på en uke, og her resultatet. Telte du opp resultatene fra A- og B-filialene separat? Ja, og vi hadde 4 alternativer. Mindre enn 1 time, rundt 1-2 timer, rundt 3-5 timer, og 6 timer eller mer. Så i begge filialene svarte de fleste rundt 1-2 timer. Ser ut som de trener en gang i uka. Ja, det nest største alternativet var ca. 3-5 timer for filial A, men mindre enn 1 time for filial B. Ikke engang 10% av de ansatte i filial B trener mer enn 6 timer. Det stemmer. Så jeg tenkte vi burde holde et idrettsarrangement som alle kan delta på. Det en god idé. Det vil gi de ansatte en god sjanse til å samhandle med hverandre også. Jeg gir ansvaret for arrangementet til deg. Ok, jeg skal gjøre mitt beste. En mannlig student og en kvinnelig student snakker om frivillige aktiviteter. Hvilke aktiviteter skal de delta i? Jeg hørte at vi kommer til å delta i en frivillig aktivitet og skrive en rapport om det i denne klassen. Vi kan velge hvilken som helst aktivitet vi interessert i, ikke sant? Hva skal du gjøre? Jeg har ikke bestemt meg ennå. Jeg interessert i velferd, og jeg ønsker også å samhandle med andre. Har du valgt en? Ikke ennå. Jeg interessert i miljøspørsmål, så jeg leter etter en aktivitet som naturbevaringsgrupper. Som å plukke opp søppel? Vel, det greit det også, men jeg foretrekker gruppeaktiviteter mer enn individuelle. Kanskje en hvor jeg kan få litt lederskapserfaring? Ok. Jeg kjenner noen som jobber i en gruppe som planter trær med barn. Ja, det høres perfekt ut. Det også en flott mulighet til å samhandle med barna. Vil du gjøre det med meg? Kanskje, men jeg har lyst til å prøve noe relatert til velferd hvis mulig. Jeg vil gjerne hjelpe eldre og funksjonshemmede. Åh, min mor hjelper eldre naboer med deres personlige pleie. Ønsker du å hjelpe? Ja, det vil jeg gjerne. Hvilke aktiviteter skal de delta i? En mannlig student og en kvinnelig student snakker om frivillige aktiviteter. Hvilke aktiviteter skal de delta i? Jeg hørte at vi kommer til å delta i en frivillig aktivitet og skrive en rapport om det i denne klassen. Vi kan velge hvilken som helst aktivitet vi interessert i, ikke sant? Hva skal du gjøre? Jeg har ikke bestemt meg ennå. Jeg interessert i velferd, og jeg ønsker også å samhandle med andre. Har du valgt en? Ikke ennå. Jeg interessert i miljøspørsmål, så jeg leter etter en aktivitet som naturbevaringsgrupper. Som å plukke opp søppel? Vel, det greit det også, men jeg foretrekker gruppeaktiviteter mer enn individuelle. Kanskje en hvor jeg kan få litt lederskapserfaring? Ok. Jeg kjenner noen som jobber i en gruppe som planter trær med barn. Ja, det høres perfekt ut. Det også en flott mulighet til å samhandle med barna. Vil du gjøre det med meg? Kanskje, men jeg har lyst til å prøve noe relatert til velferd hvis mulig. Jeg vil gjerne hjelpe eldre og funksjonshemmede. Åh, min mor hjelper eldre naboer med deres personlige pleie. Ønsker du å hjelpe? Ja, det vil jeg gjerne. Et supermarkeds daglig leder snakker til sine ansatte. Hvordan kommer de til å arrangere brødene sine? Våre nye ostebrød selger ikke så bra, gjør de? Nei, kanskje fordi de var på øverste hylle? Ja, kanskje det for høyt for gamle mennesker.
De kan sannsynligvis ikke se dem engang. Så hva med å sette dem i den midtre hylla? Høres bra ut. De kan se det først når de kommer inn i butikken. Og hvorfor putter vi ikke en rød duk på denne hylla så de skjønner at det er vårt nye brød? Ok, deretter må vi flytte croissantene til et annet sted, topp eller bunn. Jeg tror vi burde sette det mest populære produktet på øverste hylle. Det vil selge bra selv om det ikke er lett å få øye på. Det må bli det franske loffbrødet, da. Og hva med å plassere dem i en kurv for å få dem til å skille seg ut? God idé. La oss gjøre det. Så croissantene må være på bunnen. Kan du prøve å plassere dem? Hvordan er dette? Ser bra ut. La oss se om dette har en effekt på salget neste uke. Hvordan kommer de til å arrangere brødene sine? Et supermarkeds daglig leder snakker til sine ansatte. Hvordan kommer de til å arrangere brødene sine? Våre nye ostebrød selger ikke så bra, gjør de? Nei, kanskje fordi de var på øverste hylle? Ja, kanskje det er for høyt for gamle mennesker. De kan sannsynligvis ikke se dem engang. Så hva med å sette dem i den midtre hylla? Høres bra ut. De kan se det først når de kommer inn i butikken. Og hvorfor putter vi ikke en rød duk på denne hylla så de skjønner at det er vårt nye brød? Ok, deretter må vi flytte croissantene til et annet sted, topp eller bunn. Jeg tror vi burde sette det mest populære produktet på øverste hylle. Det vil selge bra selv om det ikke er lett å få øye på. Det må bli det franske loffbrødet, da. Og hva med å plassere dem i en kurv for å få dem til å skille seg ut? God idé. La oss gjøre det. Så croissantene må være på bunnen. Kan du prøve å plassere dem? Hvordan er dette? Ser bra ut. La oss se om dette har en effekt på salget neste uke. Suddenly you get bad abdominal pain and decide to buy some medicine. What are the instructions regarding the recommended dosage on the label? What are the instructions regarding the recommended dosage on the label? The label says that daily dosage, 2 pills per day after eating. Daglig dosering, 2 piller per dag etter å ha spist. Your condition is not getting better, and you decide to go to the nearby clinic. You receive a medical report. What is the diagnosis? You receive a medical report. What is the diagnosis? The diagnosis is
food poisoning caused by contaminated food. Matförgiftning förorsakat av förorensat mat. You just bought a few items from a local shop online. What information does the website say about the delivery date? What information does the website say about the delivery date? The website says that delivery dates differ depending on the delivery method, but all dates should be calculated from the next working day. Leveringsdato varierer avhengig av leveringsmåte, men alle datoer beregnes fra neste virkedag. En mann og en kvinne snakker om banker. Hvilken bank kommer kvinnen til å velge? Jeg tenker på å åpne en ny bankkonto fordi jeg starter en deltidsjobb. Hvilken bank tror du bra? Vel, det kommer an på hva du ser etter. For eksempel, både bank A og bank B har mange filialer og minibanker, så du finner det kanskje mer praktisk for transaksjoner. Men bank A belaster meg hver gang jeg bruker minibanken deres. Bank B tillater meg å bruke minibanken deres uten kostnad på dagen på hverdager. Jeg skjønner. Når vi snakker om minibankgebyrer, bank C er alltid gratis, selv om de ikke har så mange minibanker. Jeg skjønner, men jeg liker ikke helt det faktum at de ikke har mange minibanker. Forresten, bank D er den beste når det kommer til høyeste renta. De, men jeg planlegger å bruke denne bankkontoen bare for pengene jeg tjener på deltidsjobben, og jeg planlegger ikke å sette inn mye penger på den. Da burde du velge den med mange minibanker og lave kostnader. Ok, takk for rådet ditt. Hvilken bank kommer kvinnen til å velge? En mann og en kvinne snakker om banker. Hvilken bank kommer kvinnen til å velge? Jeg tenker på å åpne en ny bankkonto fordi jeg starter en deltidsjobb. Hvilken bank tror du bra? Vel, det kommer an på hva du ser etter. For eksempel, både bank A og bank B har mange filialer og minibanker, så du finner det kanskje mer praktisk for transaksjoner. Men bank A belaster meg hver gang jeg bruker minibanken deres. Bank B tillater meg å bruke minibanken deres uten kostnad på dagen på hverdager. Jeg skjønner. Når vi snakker om minibankgebyrer, bank C er alltid gratis, selv om de ikke har så mange minibanker. Jeg skjønner, men jeg liker ikke helt det faktum at de ikke har mange minibanker. Forresten, bank D er den beste når det kommer til høyeste renta. De, men jeg planlegger å bruke denne bankkontoen bare for pengene jeg tjener på deltidsjobben, og jeg planlegger ikke å sette inn mye penger på den. Da burde du velge den med mange minibanker og lave kostnader. Ok, takk for rådet ditt. En mann og en kvinne planlegger sin sightseeing-rute. I hvilken rekkefølge vil de gå gjennom byen? Hvilken rute skal vi ta i morgen? Jeg ville likt å gå til museet, slottet og så observatoriumet. Jeg vil kjøpe noen suvenirer på veien. Museet er åpent fra 8 til 6. Slottet er åpent fra 9 til 4. Så ser observatoriumet ut til å være åpent fra 9 om morgenen til 9 om kvelden. Slottet har en spesiell guidet tur 2 ganger om dagen, kl. 12 og kl. 2. Jeg ønsker å bli med på en av dem. Jeg tror du trenger å booke den turen på forhånd. Kan du sjekke det på internett?
Ja, og den som starter klokka 12 allerede fullboket, ville det ha vært ok å boke den fra klokka 2? Klart, vi kan bli med på den etter lunsj. Så, hvor vil vi gå først, museumet eller observatoriumet? Jeg vil ha elsket å se nattutsikten. Hva om vi blir i slottet til klokka 4, og så går til observatoriumet etter det har blitt mørkt? God idé. Ok, la oss ha lunsj på restauranten inne på museumet. Så kan vi gå på souvenirshopping før slottsturen starter. Klart. Høres ut som en perfekt plan. I hvilken rekkefølge vil de gå gjennom byen? En mann og en kvinne planlegger sin sightseeing-rute. I hvilken rekkefølge vil de gå gjennom byen? Hvilken rute skal vi ta i morgen? Jeg ville likt å gå til museet, slottet og så observatoriumet. Jeg vil kjøpe noen souvenirer på veien. Museet er åpent fra 8 til 6. Slottet er åpent fra 9 til 4. Så ser observatoriumet ut til å være åpent fra 9 om morgenen til 9 om kvelden. Slottet har en spesiell guidet tur to ganger om dagen, klokka 12 og klokka 2. Jeg ønsker å bli med på en av dem. Jeg tror du trenger å booke den turen på forhånd. Kan du sjekke det på internett? Ja, og den som starter klokka 12 allerede fullboket, ville det ha vært ok å booke den fra klokka 2? Klart, vi kan bli med på den etter lunsj. Så, hvor vil vi gå først, museumet eller observatoriumet? Jeg vil ha elsket å se nattutsikten. Hva om vi blir i slottet til klokka 4, og så går til observatoriumet etter det har blitt mørkt? God idé. Ok, la oss ha lunsj på restauranten inne på museumet. Så kan vi gå på souvenirshopping før slottsturen starter. Klart. Høres ut som en perfekt plan. En kvinne jobbende for designdivisjonen snakker med kollegaen sin fra R&D-teamet. Velg den korrekte produktpakningen. Vi vil at du skal designe pakningen for våre nye sjokoladeprodukter. Vi planlegger en dobbel produktlansering. En er søt sjokolade inneholdende 30% kakao, den andre en bitter søt med 80% kakao. Jeg skjønner, så vi vil at 30% og 80% bokstavene skal skille seg ut? Ja, kanskje vi kan ha dem på midten av pakningen, eller bruke forskjellig farge. Ok, for den søte sjokoladen, hva om man bruker en rød boks med svarte bokstaver som sier 30%? Og for den bittesøte kan vi bruke en svart boks med røde bokstaver som sier 80%. Riktig. Eller hva med å bruke gullbokstaver for begge? Jeg tror det vil vise det luksuriøse bildet bedre. God idé. Jeg tror vi også burde ramme inn bokstavene med hvitt for å gjøre dem klarere. For layout-designet ville det ha vært ok å ha kakao øverst til venstre, så et bilde av sjokoladen på midten, og kakaoprosentandelen nederst til venstre. Ja. Og vennligst bruk større font for prosentandelen, så vil jeg helst ha den i en annen fontstil enn produktnavnet, og vær sikker på å gjøre den fet. Skjønner. Vi vil sende deg en e-mail når pakningene vil være klare. Når trenger du dem? Om mulig, kan du være så snill å gjøre dem ferdig til slutten av denne uka? Slutten av denne uka. Ok, vi skal gjøre vårt beste. Velg den korrekte produktpakningen. En kvinne jobbende for designdivisjonen snakker med kollegaen sin fra R&D-teamet. Velg den korrekte produktpakningen. Vi vil at du skal designe pakningen for våre nye sjokoladeprodukter. Vi planlegger en dobbel produktlansering. En er søt sjokolade inneholdende 30% kakao, den andre en bitter søt med 80% kakao. Jeg skjønner. Så vi vil at 30% og 80% bokstavene skal skille seg ut? Ja. Kanskje vi kan ha dem på midten av pakningen, eller bruke forskjellig farge? Ok, for den søte sjokoladen, hva om man bruker en rød boks med svarte bokstaver som sier 30%, og for den bittesøte kan vi bruke en svart boks med røde bokstaver som sier 80%. Riktig, eller hva med å bruke gullbokstaver for begge? Jeg tror det vil vise det luksuriøse bildet bedre. God idé. Jeg tror vi også burde ramme inn bokstavene med hvitt for å gjøre dem klarere. For layout-designet ville det ha vært ok å ha kakao øverst til venstre, så et bilde av sjokoladen på midten, og kakaoprosentandelen nederst til venstre. Ja, og vennligst bruk større font for prosentandelen. Så vil jeg helst ha den i en annen fontstil enn produktnavnet, og vær sikker på å gjøre den fet. Skjønner. Vi vil sende deg en e-mail når pakningene vil være klare. Når trenger du dem?
Om mulig, kan du være så snill å gjøre den ferdig til slutten av denne uka? Slutten av denne uka. Ok, vi skal gjøre vårt beste. Kaféansattene snakker om salget sitt. Velg grafen de ser på. Vi hadde gode salg fra desember til februar. Ja, limited edition-artiklene fungerte veldig bra, men jeg lei for at nye produkter lansert i mars ikke solgte bra og endte om å dra ned salget for den måneden. Vi hadde trege salg i oktober og mars. Generelt økte salgene våre stadig, men oktobersalget var den verste måneden i andre halvdel. Du ser vi hadde en konkurrent som åpnet sin kafé i dette nabolaget i oktober, og de lokket våre kunder i begynnelsen. Jeg lettet over å se at våre kunder kommer tilbake. Ja, vår kundedata, om vi ser på deres kjønn og alder, viser at mer enn halvparten av kundene våre er kvinner i 20- og 30-årene. Dette betyr at vi må komme opp med noen nye kampanjeideer for å beholde de kundene som kommer. I tillegg til våre vanlige kaffeprodukter kan vi prøve å tilby flere siderettvalg. Ja, men omtrent 20% av våre kunder er menn i 20- og 30-årene, så vi må tenke på tjenester som appellerer til dem også. Jeg skjønner. For eksempel gratis wifi-tjeneste er kanskje bra for businessmenn. Jeg skjønner. La oss tenke på det. Velg grafen de ser på. Kaféansattene snakker om salget sitt. Velg grafen de ser på. Vi hadde gode salg fra desember til februar. Ja, limited edition-artiklene fungerte veldig bra, men jeg lei for at nye produkter lansert i mars ikke solgte bra og endte om å dra ned salget for den måneden. Vi hadde trege salg i oktober og mars. Generelt økte salgene våre stadig, men oktobersalget var den verste måneden i andre halvdel. Du ser vi hadde en konkurrent som åpnet sin kafé i dette nabolaget i oktober, og de lokket våre kunder i begynnelsen. Jeg lettet over å se at våre kunder kommer tilbake. Ja, vår kundedata, om vi ser på deres kjønn og alder, viser at mer enn halvparten av kundene våre er kvinner i 20- og 30-årene. Dette betyr at vi må komme opp med noen nye kampanjeideer for å beholde de kundene som kommer. I tillegg til våre vanlige kaffeprodukter kan vi prøve å tilby flere siderettvalg. Ja, men omtrent 20% av våre kunder er menn i 20- og 30-årene, så vi må tenke på tjenester som appellerer til dem også. Jeg skjønner. For eksempel gratis wifi-tjeneste er kanskje bra for businessmenn. Jeg skjønner. La oss tenke på det. En mann klager på et produkt han kjøpte på internett. Hva skal han bytte? Ja, dette er kundeservice. Unnskyld meg, jeg hadde nettopp shoppingen min levert, men dette er ikke det jeg bestilte. Vi beklager. Hva er eksakt galt? Jeg bestilte en jakke med tre knapper, men den jeg fikk har bare to. Jeg skjønner. Det må være feil modell. Vi er fryktelig lei oss for det. Vi vil bytte det med en gang, så kan du være så snill å returnere den til oss via frakt? Ja, og denne skjorta ser annerledes ut enn den jeg så på websiden deres. Den er ikke det jeg forventet, så jeg vil returnere den også. Hva er annerledes? Jeg trodde det var en t-skjorte uten en krage, men det viste seg å være en poloskjorte med en krage. Jeg skjønner. Har du allerede tatt av merkelappen? Ja, det har jeg, men denne er virkelig ikke hva den ser ut som på bildet. Kan jeg fortsatt returnere den? Vi har denne skjorta både med og uten krage. Vår data viser at du har valgt den med. Virkelig? Da må jeg ha klikket på feil artikkel. Vi kan bytte et produkt så lenge merkelappen er vedlagt, men det vil være vanskelig å gjøre om den allerede er klippet av. Jeg skjønner. Kan du bare bytte jakken, er du snill? Så klart. Igjen, vi er lei for bryet. Hva skal han bytte? En mann klager på et produkt han kjøpte på internett. Hva skal han bytte? Ja, dette er kundeservice. Unnskyld meg, jeg hadde nettopp shoppingen min levert, men dette er ikke det jeg bestilte. Vi beklager. Hva er eksakt galt? Jeg bestilte en jakke med tre knapper, men den jeg fikk har bare to. Jeg skjønner. Det må være feil modell. Vi er fryktelig lei oss for det. Vi vil bytte det med en gang, så kan du være så snill å returnere den til oss via frakt? Ja, og denne skjorta ser annerledes ut enn den jeg så på websiden deres. Den er ikke det jeg forventet, så jeg vil returnere den også. Hva er annerledes? Jeg trodde det var en t-skjorte uten en krage, men det viste seg å være en poloskjorte med en krage. Jeg skjønner. Har du allerede tatt av merkelappen?
Ja, det har jeg, men denne virkelig ikke hva den ser ut som på bildet. Kan jeg fortsatt returnere den? Vi har denne skjorta både med og uten krage. Vår data viser at du har valgt den med. Virkelig? Da må jeg ha klikket på feil artikkel. Vi kan bytte et produkt så lenge merkelappen er vedlagt, men det vil være vanskelig å gjøre om den allerede er klippet av. Jeg skjønner. Kan du bare bytte jakken, er du snill? Så klart. Igjen, vi er lei for bryet. The day after ordering an item online, you receive an email notification. How can you track your package? How can you track your package? The email says that you can track your package on this website by logging into your account. And after logging in, click on your order history and enter the order number found in this email. Du kan spore pakken din på dette nettstedet ved å logge inn på din konto. Når du har logget på, klikker du på din bestillingshistorie og oppgir ordrenummeret som finnes i denne e-posten. You're reading the instructions of an electronic device you've just bought. What should you do in case of overheating? What should you do in case of overheating? The manual says that if you notice the surface overheating, unplug the device immediately and allow it to cool down before handling again. Hvis du merker at overflaten overoppheter, må du koble fra enheten umiddelbart og la den kjøle seg ned før du bruker den igjen. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.